Hei og velkommen til Store Studio på Tjonerud, hvor Korus Øst skal ha et lite førjulsseminar som har fått tittelen Unge Gamere. Planen vår var jo å gjennomføre dette her seminaret som et hybridseminar, altså med å ha en del folk til stede i salen. I stedet så måtte vi i går velge å gjøre det om til et helt digitalt seminar. Dette har vi selvfølgelig hatt i bakhodet hele tiden, sett den tiden vi lever i. Og med bakgrunn av gårsdagens pressemelding, så tror jeg dette her er en veldig, veldig god løsning. Og jeg tror det er en veldig god dag å faktisk ha et digitalt seminar på. Det er vel kanskje en av de dagene i høst, hvor jeg tror flest er tilbake på hjemmekontor, og kanskje da også har tid til å faktisk følge til seminaret fra start til slutt. Mitt navn er Øystein Bjørke Olsen, og jeg er nestleder ved Korus Øst. I tillegg så er jeg en del av spillgruppa på senteret, og jeg har fått i oppdrag å lede dere gjennom dagen. I løpet av dagen skal vi være, blant annet være innom temaene hvorfor er jenter og gutter så ulike? Hva bør foreldre vite? Og fortjener gaming en plass i skolen? Dette vi vil gjøre ved å presentere forskning, blant annet helt ny fersk forskning utført av kollegaer på Korus Øst. Vi har erfaringsbasert kunnskap og en fersk rapport som baserer seg på tall fra ungdata. I tillegg så har vi fått inn svært spennende gjester som vil være med oss i løpet av dagen. Du vil også møte mine kollegaer som da er involvert i vårt nasjonale ansvarsområde, pengespillavhengighet og problematisk dataspilling. Dette her er jo et nasjonalt oppdrag som vi har gitt av vår oppdragsgiver, som er Helsedirektoratet. Dere vil få en blanding av forhåndsinnspilte presentasjoner, korte filmer hvor vi blant annet får noen refleksjoner og blikk eller innblikk i hva barn tenker om tematikken. Og i tillegg så vil det da være live-presentasjoner her i studio. Og vi vil også som en slutt, eller en litt sånn der inntuning mot neste tema, avslutte hver pause med et litt sånn pauseinnslag, som er en reklamefilm, som kan se noe av hva vi på Korus Øst har tilbud, eller ting vi har produsert, relatert til tematikken dataspill. Det er sånn at dette seminaret blir da selvfølgelig også tatt opp, så i løpet av noen dager så vil det da være tilgjengelig på Korus Øst sin YouTube-kanal. Den første presentasjonen vi skal få her i dag, det skal dere få av en som heter Niri Tallberg. Niri er en kollega av meg på Korus Øst. Han har dukket ordentlig ned i et stort ungdatamateriale. Nesten 100 000 ungdommer har gjennom flere år svart på ungdata, og svart på konkrete spørsmål som blant annet handler om dataspill. Etter at Niri startet ved Korus Øst, så har han hatt en drøm om å få lov til å virkelig dykke ned i datamaterialet og lage blant annet nasjonale rapporter, eller rapporter som kan være gode oppslagsverk for et bredt spekter av fagpersoner og andre som ønsker kanskje å finne kunnskapskilder
tallmateriale knyttet til ungdom og dataspill, og gjerne da også konsekvensene av dataspill. I denne rapporten så har han delt mellom gutter og jenter, og gått spesielt inn på å se om det noen kjønnsforskjeller. Sagt, Niri jobber som spesialrådgiver ved Kors Øst. Han har, før han kom til oss, skrevet en doktorgrad om poker og pedagogikk i poker. Og han spesielt opptatt av pengespill, dataspill og læringsprosesser knyttet til spill. Det fullt mulig at Niri i sin presentasjon kommer til å si noe om det. Men også nå si kort om at han har også vært primus motor for to brettspill som vi har utviklet ved Kors Øst. Og om ikke han sier det, så må jeg si det, for det to spill som kan bestilles gratis fra vår nettside hjem til deg, eller hjem til institusjonen eller skolen, eller der du måtte jobbe. Men vi kommer tilbake til det senere med litt mer informasjon. Så da ønsker jeg bare å si, vær så god til Niri. Tusen takk for det, Øystein. Ja, da står jeg med rapporten her, og det jo en skikkelig murstein av en rapport, som jeg håper at flere av dere bestiller hjem i postkassa, og ikke bare den elektroniske, da, fra våre nettsider. Den jo gratis, selvfølgelig. Og det den rapporten forsøker å svare på, det et spørsmål som vi får jeg vil nesten si hver gang vi ute og snakker om dataspill. Og det hvordan går det med ungdom som bruker veldig mye tid på spill? Og det, hvilke kjennetegn har de, og hvordan har de det? De som bare spiller, da, for å si det sånn. Og det spørsmålet kommer jo da typisk fra mor til en foreldre fra en i den gruppa. Og det spørsmålet det har jeg prøvd å svare på absolutt enkleste vis ved å bruke ungdata. Og ungdata, det vet sikkert mange av dere, det jo da en elektronisk spørreundersøkelse som gjennomføres på skolen i skoletiden, på mellomtrinnet, ungdomsskolen og videregående. Og der over 800 000 elever har svart siden 2010. Det virkelig stort datamateriale som vi har å kose oss med når vi analyserer resultatene derfra. NOVA har det nasjonale ansvaret og gjennomfører det meste av forskningen på ungdata, mens vi i Korusene vi følger opp våre regioner. De som betaler for Gilde, det jo da Helsedirektoratet, Justis- og Beredskapsdepartementet og Barne-, Likestillings- og Inkluderingsdepartementet. Så jeg kan vel benytte anledningen til å takke alle sammen da, for muligheten til å gjennomføre den rapporten her. Ungdata forsøker å si noe om helheten i ungdomsliv. Altså både noe om familie, fritid, skole og generelt om ungdomstiden, da, både venner og trivsel. Deler vi inn i temaområder, så det da foreldre og venner, som det mange spørsmål om, skole og fremtid, fritid, helse og trivsel, tobakk og rus, risiko, adferd og vold. Og alle de eller områdene finner dere mange resultater fra i den rapporten min. Men det jeg skal snakke om i dag de tre i midten som jeg har satt en firkant rundt. Hvis jeg skal beskrive N i ungdata, eller utvalg i ungdata, med ett ord, så det kanskje vanskelig hvis jeg får ett bilde. Så tror jeg vi beskriver N på den måten. Og med det så mener jeg at N enorm. Og når N da, eller utvalget enormt, så blir det mulig å si noe om grupper man vanligvis ikke kan si noe om. Jeg har jobbet veldig mye med spørreundersøkelser før, og når vi kommer til den gruppen vi mest interessert i, for eksempel de som har problemer med noe, så sier vi at dessverre utvalget for lite til at man kan si noe presist om den gruppa. Og sånn det, som dere snart vil se, ikke i ungdata, fordi det så utrolig mange svar som vi har å analysere. Så
Så det jeg har gjort I denne rapporten, det å da dele inn elevene ut fra hvor mye tid de bruker på dataspill, tv-spill på en vanlig dag. Og, med data, og I dataspill, tv-spill, så inngår da ikke mobilspill eller nettbrettspill, men det på en måte mer den tiden hvor du på en måte virkelig har bestemt deg for at nå skal jeg game, nå skal jeg sette meg ned, ikke sant, spill I forbifarten. Da. Så tar vi de som sitter I stortingssalen og spiller Candy Crush, så ikke de med I dette, da. Men det mer sånn hardcore gaming, vi kanskje noen kaller det. Jeg skiller mellom de som har brukt lite tid, altså 30 minutter eller mindre på en vanlig dag, de som har brukt middels, det vil si en halvtime til 3 timer, og de som har brukt mye, det vil si over 3 timer. Og da skiller jeg mellom jenter og gutter, og jeg ser på 9. trinn og VG1 for seg, så det gir meg da 12 grupper som jeg da analyserer. Første spørsmål jo da, hvem det som har brukt mest tid på dataspill? Det jenter eller gutter? Og det kan dere få etter dette bildet. For her kommer en veldig sånn opps, som det veldig viktig å ha med seg. Og det at denne rapporten den gir et veldig godt bilde av hvordan det står til, men den sier ingenting om hvorfor. Det vi sterkt advarer mot en sånn kausal tankegang, at du tenker at det har blitt sånn på grunn av spill. Det vet vi absolutt ikke. En forskjell mellom gruppene kan skyldes at de spiller, men det kan også skyldes helt andre ting, og at det ikke har blitt verre, men bedre på grunn av spill. Vi må være litt sånn forsiktig når vi driver med tverrsnittdata, mot å tenke at det ene skyldes det andre. Det vet vi ikke. Men det vi vet, og som vi kan være veldig sikre på, at denne rapporten sier noe om hvordan det står til med gamerne, altså hva vi bør være oppmerksomme på, og hva vi bør tenke på. Der tror jeg den god. Men årsaksforklaringer den ikke god på. Da må vi se på helt andre metoder og kilder. Da kommer jeg til spørsmålet om hvem som har brukt mest tid på dataspill. Og ser vi da på gutter på spørsmålet, tenk på en gjennomsnittsdag, hvor lang tid bruker du på dataspill, tv-spill? Så ser vi de med lyseblå farge her på 9. trinn, som har da brukt lite tid, altså en halvtime eller mindre. Det jo da 1 av 5 gutter omtrent. Rundt halvparten sier at de har brukt mellom en halv til 3 timer på en vanlig dag, og godt over en fjerdedel sier at de har brukt mer enn 3 timer. På videregående så det bittelitt mindre spilling, men der også så ser vi at 28% har brukt under en halvtime, og 23% har brukt over 3 timer på en vanlig dag. Det mindre eller mer for jenter? Det får dere ikke noe poeng for, og har svart riktig på. Det jo helt definitivt, og som vi kjenner jo fra all annen forskning og sikkert egen erfaring også, at jenter bruker mye mindre tid på dataspill, tv-spill. Så vi ser at andelen jenter som har brukt mye tid, altså over 3 timer på en vanlig dag, den 2,8% på 9. trinn og 3% på VG1, for å være helt nøyaktig. Da. Og de aller fleste, altså rundt 86% på begge trinn, de har brukt mindre enn en halvtime. Men siden utvalget vårt så stort, så det, selv I de gruppene da, med 2-3%, så det da 708 personer på 9. trinn av jenter som har brukt mye tid på dataspill, og det 741 på VG1. Og det jo ikke helt ulikt utvalget I mange andre spørreundersøkelser. Så det på en måte en stor datakraft her, som gjør at vi kan være veldig trygge på at de forskjellene vi finner reelle, men igjen, vi vet ikke hva forskjellene skyldes. Første tema jeg tenkte å snakke for dere om I dag, det fritidsaktivitet og trening. Og I denne rapporten min så går jeg gjennom 50 variabler, så det blir da 50 grafer for jenter og 50 for gutter, det totalt 100 grafer dere får se. Og det betyr at det kanskje ikke den morsomste rapporten å lese sånn helt fra perm til perm, men den et fint oppslagsverk, tror jeg, og så håper jeg noen har glede av
oppsummeringene og på en måte det store bildet. Da. Dere vil finne alle mulige tall I rapporten, så jeg kommer ikke til å være sånn veldig fokusert på å lese opp alle decimaler for dere her, men prøve å gi på en måte det store bildet på et utvalg av variablene. Hvis jeg på gutter først, du, eller har du tidligere vært med I en organisasjon, klubber, lag eller foreninger etter at du fylte 10 år? Og da ser vi at andelen, hvis vi følger stolpene på venstre side der, ja, jeg med nå, så jo den vesentlig lavere for de som har brukt mye tid på dataspill enn de som har brukt lite. 52% på 9. trinn som spiller mye sier at de med nå, mot 76% av de som spiller lite. Tilsvarende på VG1 34% mot 57%. Så det litt interessant med de som ikke med, om de tidligere har vært med, eller om de aldri har vært med. Og det ser vi at en nei-svaralternativet her delt I to. Da. Og den generelle tendensen vi ser at de aller fleste som ikke har vært med, ikke med nå på organiserte fritidsaktiviteter, de har tidligere vært med. Så det tyder ikke på at de aldri har vært med, men det tyder på at tidligere så har de vært med på fritidsaktiviteter. Ser vi på jenter, så ser vi at andelen som helt til høyre her, som sier at nei, jeg har aldri vært med, den jo vesentlig høyere for de som har spilt mye enn for de som har spilt lite. 2,5 ganger så høy omtrent, og omtrent 1 av 4 jenter som spiller mye, svarer at de aldri tidligere har vært med etter fylte 10 år, riktig nok, på organiserte fritidsaktiviteter. Et litt annet funn der enn det vi fant for gutt. Hvor ofte du så fysisk aktiv at du blir andpusten eller svett? Spørsmål til gutter først. Og da ser vi at blant de som spiller mye, så det en vesentlig høyere andel, som svarer at de aldri eller sjelden så fysisk aktive at de blir andpustne eller svette, rundt 14% for begge trinn, mens det godt under halvparten, omtrent en tredjedel, litt avhengig av å se på tallene på 9. trinn, som det 6%, eller BG1, som 8%, da, som aldri eller sjelden. Og vi ser på en måte veldig tydelige helt høyre bilder her også, og de som så fysisk aktive at de blir andpusten eller svette minst 5 ganger I uka, det vesentlig høyere for de som bruker lite tid på spill. 44% av de som spiller lite på 9. trinn har svart at de minst 5 ganger I uka så aktive, mot 19% av de som spiller mye på 9. trinn. Og så tror jeg nok Stian vil ønske at jeg sier fra at særlig innenfor e-sportlagene så det veldig stort fokus på å være fysisk aktiv for å prestere bedre spill. Og mange av de som best I dataspill, de veldig gode på å holde formen ved like. Men ser vi på den store gruppa som bruker mye tid på dataspill, så det også preget av noe fysisk inaktivitet. På jenter så ser vi jo det samme bildet, der ser vi det enda flere som helt til venstre av de som spiller mye, over en fjerdedel. Det sier at de aldri eller sjelden så fysisk aktive at de blir andpustne eller svette. Og tilsvarende for de som har spilt lite 7% på 9. trinn og 9% på VG. Medievaner jo noe man ofte hører om, men vanlig forklaring man hører jo at noen bruker mye tid på dataspill, andre bruker mye tid på YouTube, andre på sosiale medier det ene så mye bedre eller verre enn det andre. Jeg litt interessert å se om vi ser en sånn forskjell, at de som bruker mye tid på dataspill bruker mindre tid på de andre mediene. Sosiale medier på gutter først. Så ser vi, og da kan vi se på andelen som bruker mye tid på sosiale medier, altså mer enn 3 timer helt til høyre her. Det 16% på 9. trinn blant de som har spilt lite, 23% blant de som har spilt mye. Tilsvarende på VG1, 20% blant de som har spilt lite, og 28% blant de som har spilt mye.
Det er klart flere av dem som bruker mye tid på sosiale medier, av de som spiller mye. Det litt motsatt av det man noen ganger hører. Så kan dere innvende, det synes jeg en helt rimelig innvending, at de som spiller mye er også overrepresentert, om ikke så klart, så i hvert fall litt, blant de som bruker under 30 minutter på sosiale medier. Det ikke sånn helt entydig bilde her som lett å tolke, men det i hvert fall ikke sånn at de gjør det i stedet for, hvis vi ser på dette funnet isolert. På jenter så ser vi jo at sosiale medier er veldig mye mer utbredt, og det får dere heller ikke poeng for å hette riktig på, det jo også ganske godt kjent fra før. Men vi ser at av de som bruker mye tid på spill, så har over halvparten også oppgitt at de bruker mye tid på sosiale medier, definert som mer enn 3 timer. Tilsvarende for de som da spiller lite, 35% på 9. trinn, og 38% på BG. Og går vi over til å se på hvor lang tid bruker du på å se på filmer, serier, YouTube, så blir det veldig, veldig tydelige forskjeller, og den forskjellen er i retning av at de som spiller mye, bruker mye mer tid på det. 45% på 9. trinn som spiller mye, og 48% på VG1 som spiller mye, sier at de også har brukt mer enn 3 timer på en vanlig dag å se på filmer, serier og YouTube. Tilsvarende for de som spiller lite er 11-12% avhengig av om du ser på 9. trinn eller VG. På jenter, enda tydeligere. Her er vi på 16% for begge trinn av de som har spilt lite, mens det er på 67% på 9. trinn og 61% på VG1. Blant de som har spilt mye sier at de bruker mer enn 3 timer på en vanlig dag på å se på serier, filmer og YouTube. Så tror jeg at mange av dere vil innvende at det er nok mange som dobbelt rapporterer litt her. Altså de bruker x antall timer hvor de både ser litt på YouTube, de spiller litt og de chatter litt. Så ja, det tror jeg dere har helt rett i, for det blir mange timer hvis vi legger sammen mer enn 3 timer på alle de 3 aktivitetene her på en vanlig dag. Men det i hvert fall ikke noe som tyder på at det motsatt, da. At de gjør det i stedet for å bruke tid på det. Skoletrivsel. Jeg har lyst til å vise dere et par resultater fra det også. Ta stilling til påstanden «Jeg kjeder meg på skolen». Og da ser vi at det er litt flere som er helt enige i den påstanden blant gutter som spiller mye. 39% er helt enige på 9. trinn av de som spiller mye, mot 28% av de som spiller lite eller middels på samme trinn. Og 24% på VG1 som spiller mye, mot 18% både blant de som spiller lite og middels, er helt enige påstanden. Men det ikke kjempestore forskjeller her, og det ikke et sånn helt entydig bilde. Vi ser at andelen som litt enig lavere blant de som spiller mye, det ikke et sånt veldig, veldig tydelig bilde. Det en tendens til at de kjeder seg litt mer på skolen, men ikke noe voldsomt dramatisk, vil jeg tenke. Da. På jenter så er det betydelig større forskjeller, og mye mer det tre-sko-mønstre, som jeg ser på veldig mange av variablene her. Hvor de som spiller minst, skårer lavest på noe man ønsker å score lavt på, og høyest på noe man ønsker å score høyt på. De som spiller middels plasserer seg i midten, og de som spiller mest, de plasserer seg øverst. Og sånn er det jo her. 9. trinn som spiller lite, 1 av 4, sier at de er helt enige påstående. Jeg kjeder meg på skolen, mot 43% av de som spiller mye. Tilsvarende for VGE, 16% av de som spiller lite, og 30% av de som spiller mye, er helt enige påstanden. Så da vi omtrent på dobbelt så mange, da, kan man si. Ta stilling til påstanden. Jeg føler at jeg passer inn blant elevene på skolen. For gutter så vil jeg helt enkelt si at vi finner ganske små forskjeller ute fra spillomfang på denne variablen.
ser vi på helt enig, så kanskje ser man en tendens til at det litt færre av de som har spilt mye som helt enige at de passer inn på skolen. Men det jo flere av de som har svart litt enige, så slår man sammen de to, så blir det veldig små forskjeller. Kanskje finner vi en tendens til at det de som spiller middels, en halvtime til tre timer, som i størst grad føler at de passer inn. Men det på en måte ikke et veldig tydelig bilde denne grafen gir oss. For jenter det tydelig bilde. Der ser vi at de som spiller mye, i klart mindre grad oppgir at de føler at de passer inn blant elevene på skolen. 47% blant elevene som spiller lite helt enige på 9. trinn at de passer inn på skolen, mot 25% på 9. trinn som spiller mye. Tilsvarende for VG1, 47% mot 30%. Og vi ser det på helt uenige også, ser akkurat det samme mønstret der. Der det 4% som helt uenige av de som spiller lite på 9. trinn, og VG1 for så vidt, mot 14% og 13% på 9. trinn og VG1 av de som spiller mye. Så det på en måte langt flere som uenige blant storspillerne i at de passer inn. Så det også sånn at det helt tydelig at det mulig å etablere, ikke bare mulig, men veldig vanlig å etablere gode vennskap på nett. Har du minst en nær venn som du bare har kontakt med gjennom nettet, og det noe som gunstig å ha i koronatida, så du kanskje det. Det ser vi at det gir 43% av gutter på 9. trinn som spiller mye, og 47% av gutter på VG1 som spiller mye at de har. Så det at det mye sosialt med det, og at det vennskap knyttet til gaming, det synes jeg de tallene viser oss ganske tydelig. På denne da. Tilsvarende for de som har spilt lite 24-25% på de to trinnene da, som sier at de helt sikkert har det. For jenter så ser vi dette også veldig, veldig tydelig. Der det flertallet av jenter som spiller mye oppgir at de har en nær venn som de bare har kontakt med gjennom nettet. Og tilsvarende for de som spiller lite mellom en femtedel og en fjerdedel. Så det jo på en måte et gledelig funn at de i hvert fall har noen gode vennskap på nett, tenker jeg. Helse jo et område hvor det betydelige forskjeller, og særlig på psykisk helse som vi snart skal se. Hvor fornøyd eller misfornøyd du med helsa di? Og ser vi da, kan du ta for oss de som svært fornøyd med egen helse? Det flertallet, 53% av gutter på 9. trinn som spiller lite, mot 36% av gutter som spiller mye. 46% av gutter på VG1 som spiller lite, mot 29% av gutter på VG1 som spiller mye. Så de oppgir, de vurderer selv helsen sin som dårligere enn de som spiller mindre, det tror jeg vi klart kan se. Og ser vi på jenter, så jenter jevnt over mye mindre tilfreds med egen helse enn det gutter er. Og det betydelig større forskjeller mellom gruppene. Vi ser at det omtrent dobbelt så mange av de som har spilt mye, som det av de som har spilt lite, som svært fornøyd med egen helse. Altså 33% på 9. trinn som har spilt lite, og 16% på 9. trinn som har spilt mye, oppgir at de svært fornøyd med egen helse. Og tilsvarende på VG1, 28 mot 14. Det en klar tendens til, vi ser på motsatt side av skala nå, ikke sant? Klar tendens til at de som spiller mye, opplever at de har en dårligere helse. Har du hatt søvnproblemer i løpet av den siste uka? Der ser vi for gutter. At de som spiller mye i større grad oppgir at de veldig mye plaget av det. Det omtrent, nesten i hvert fall dobbelt så mange der. Vi på 7% på 9. trinn av de som har spilt lite, sier at det veldig mye plaget, mot 11% av de som spiller mye. Tilsvarende for VG1, 8% mot 14%.
For jenter er forskjellen igjen, og dette har dere vel mønstre av det vi har lært dere å kjenne igjen nå. Flere oppgir av søvnproblemer, og flere og forskjellen mellom gruppene er betydelig større. 13% av de som spiller lite er veldig mye plaget, mot 29% av de som spiller mye. Og det er lignende funn på VG1, 15% mot 32%. Og så vet vi jo ikke da, om det er sånn at de sover dårligere fordi de spiller, eller om de spiller fordi de sover dårligere. Begge deler kan være, og det kan være tredje variabler som kan forklare begge deler, at det noen spurieus effekt der. Men at man bør være litt oppmerksom på søvn blant de som bruker mye tid på spill, det tror jeg på en måte vi kan etablere at det er lurt. Ja. Og så kom vi over på en del av psykisk helsevariablene, og her tror jeg bare jeg har tatt med resultater for jenter, for det var de som var mest oppsiktsvekkende. For gutter så var det mindre forskjeller mellom gruppene. Men her ser vi at har du i løpet av siste uke følt deg ensom? Veldig mye plaget av følelsene av ensomhet, det er 14% av jenter som har spilt lite, mot 32% av jenter som har spilt mye. På 9. trinn, tilsvarende på VG1, 15, mot 35%. Og tallene er ikke helt ulike på en del av de andre psykiske helsevariablene. Har du løpet den siste uka følt deg ulykkelig, trist eller deprimert? Der også så er det rundt 15% av de som har spilt lite, mot en tredjedel omtrent av de som har spilt mye, som oppgir at det er veldig mye plager. Så er det viktig å understreke at dette er jo ikke deprimert i en klinisk forstand, det er ikke noe diagnostisk her, men det er deres egen vurdering av om de har følt seg ulykkelig, trist eller deprimert. Klart flere i gruppa som spiller mye har oppgitt det. Har du løpet den siste uka følt håpløshet med tanke på fremtiden? 13% av jenter på 9. trinn som spiller lite er veldig mye plaget, mot omtrent en tredjedel av de som spiller mye. Og tilsvarende på VG1, 15% av de som spiller lite, mot omtrent en tredjedel av de som spiller mye er veldig mye plaget av det. Lavt selvværd, altså følt at du ikke er verdt noe, ser på en måte at det er veldig, veldig like resultater også på den variabelen. Klar tendens til at de som spiller mye i større grad er plaget av det. Siste boken jeg skal ta for meg, den går mer på fremtidstro. Tror du at du vil komme til å fullføre videregående skole? Det er det heldigvis veldig få som svarer nei på. Men vi ser at andelen som svarer ja på det er lavere blant de som har spilt mye, særlig på 9. trinn. Der ser vi det er 10% forskjell, 91% mot 81%, om vi da igjen sammenligner de som har spilt lite med de som har spilt mye. Og noe forskjell også på VG1 da. 94 mot 89. Men de aller fleste som ikke tror det, de er usikre. Det er da 7% på 9. trinn som har spilt lite, og 16% på samme trinn som har spilt mye. Og så kan vi jo glede oss litt over det, at det er færre som er usikre på om de vil fullføre videregående når de kommer til VG1. Og de har jo bedre forutsetning for å svare på spørsmålet. Så det kan jo være litt gledelig at på en måte troen på å fullføre det er større da. På jenter så ser vi samme tendens, men enda tydeligere, som vi er vant til å se. Og da ser vi på andelen som har svart vet ikke her, så ser vi at det er 8% på 9. trinn blant de som har spilt lite, mens det er over godt og vel 1 av 4 på av de som har spilt mye. 5% på VG1 som har spilt lite, 3 ganger så mye, 15% da, blant de som har spilt mye på samme trinn.
Så den også jo en av på en måte å være litt, litt oppmerksom på. Så oppsummerer vi det hele, så kan vi jo si at vi finner at spilling er sosialt. Vi finner at storspillerne er mindre fysisk aktive. De er mindre tilfreds med egen helse. De sover dårligere. Og jenter som spiller mye, de skiller seg fra gutter på veldig mange variabler. Både med at forskjellene er større, og særlig på variabler som psykisk helse. Så understreker jeg igjen at dette sier jo ikke noe om hvorfor det er sånn, og om dette skyldes spilling, da må dere snakke med klokere mennesker enn meg, som bruker andre metoder enn meg, som for eksempel Maria, som dere snart skal få høre, som har snakket en del med jenter om, og gutter, om hvorfor spill har ulik status for kjønnene, og hvordan de ser på spilling. Takk for meg. Takk til Niri. Dette her er jo veldig spennende materiale. Han har jo tatt oss gjennom en del hovedtrekk. Og det er jo sånn at denne rapporten, som da alt det han har sagt kommer fra, den kan du i løpet av morgendagen bestille i en trykket versjon på rus-ost.no, altså vår hjemmeside. Så får du den gratis tilsendt i en postkasse nær deg. Alternativt så kan du også laste ned en digital versjon hvis du ønsker å ha det i stedet, eller kanskje du vil ha begge deler. Så det er en mulighet, men det er først i morgen at den er tilgjengelig for bestilling. Det er jo sånn at dette her materialet som Niri nå har presentert for oss, altså Ungdata, er jo et gedigent materiale, og det er jo veldig spennende å se at man innenfor små grupper, med hjelp av et utvalg på nesten 100 000, kan si noe om ganske små elementer, men som blir ganske store grupper når man har dette utvalget. Så dette her er ting som jeg vet vi kommer til å jobbe videre med, så det blir jo spennende å se hva som da kanskje blir neste rapport relatert til spill, men ved bruk av ungdataresultater. Jeg må også si at vi må jo også takke selvfølgelig alle ungdommer som faktisk svarer på ungdata ute i kommunene, ute i skolene hvert år. Det er absolutt noe vi må sette, eller vi setter enormt stor pris på. Og takke for den innsatsen skolene og kommunene gjør med å faktisk gi oss det datagrunnlaget vi har, men selvfølgelig også et grunnlag som kommunen kan ha nytte av selv i arbeid og tiltaksutvikling som kommunen gjør. Vår neste presentatør er Maria Leonard. Hun jobber med en postdoc ved Sykehuset Innlandet og som spesialrådgiver ved Corus Øst. På Corus Øst så jobber hun med ungdata, og har også vært med å utføre en studie om ungdoms skjermbruk. Tema for hennes presentasjon er kjønn og digitale fellesskap. Så velkommen, Maria. Takk, Øystein. Jeg skal snakke om kjønn og digitale fellesskap. Ja, gaming har alltid vært en populær hobby blant barn og ungdom. Jeg husker da jeg var 13 år, da gikk jeg til naboen og spilte på Atari. Mens lillesøsteren min, hun var jo helt hektet på gameren sin. I løpet av de siste 10 årene har dataspillen beveget seg fra kjellerstua til lommene våre og til idrettsstasjoner. Til og med har jo Norge en verdensmester i Fortnite. I dag er gaming tydelig uttrykk for barn- og ungdomskulturen. Men samtidig finnes det noen forskjeller mellom guttes og jentes spill. Og for å se nærmere på det, har jeg gjennomført sammen med min kollega Stian en studie hvor vi kvantifiserer ungdomsspilling. Og utforsker hvordan kjønnsforskjell oppleves. Og det har vi gjort. Vi så på Ungdata Junior. Det er en elektronisk spørreskjemaundersøkelse Niri snakket om blant
på bland ungdom på mellomtrinnet. Også den vanlige ungdata, som det samme undersøkelse på ungdomsskole og videregående skole. Og i tillegg gjennomførte vi 6 gruppesamtaler med både gutter og jenter i forskjellige ungdomsskoler på innlandet. Og det har vi funnet. Hvis vi ser på ungdata, da ser vi at det mye mer gutter enn jenter som spiller videospill på PC eller konsole. Kjønnsforskjell forskjell mellom kjønn ca. 40-44%, avhengig av alder. Og når de blir 13 år, da reduseres spilling ved begge kjønn. Når vi ser på spill på mobil eller nettbrett med en time per dag, da ser man egentlig ikke så store kjønnsforskjeller. Den rosa linja av jenter, den blå av gutter. Så det i begynnelsen av ungdomsalder er det litt mer gutter som spiller på mobil og nettbrett. Og så har vi sett på bruk av sosiale medier, og det er helt klart også en kjønnsforskjell. Det mer jenter enn gutter som bruker sosiale medier mer enn 1 time per dag. Data viser også at gaming har en stor sosial betydning for gutter. Her rosa, det gutter, og blå jenter. Men som man ser i grafikken her, at 81% av guttene sier personer jeg spiller med er de samme som i virkelige verden. Så da må man ikke være bekymret. Men hvorfor det sånn at jenter snapper og gamer gutter? Og da snakket vi med elevene. De passet egentlig, resultatet passet godt overens med mønstre som ungdata viser. Her ser dere sitater fra elever, blå av gutter og rosa av jenter. En jente i 9. klasse sier, «Jeg synes egentlig det gøy å spille, men nå som har jeg Snapchat og sånn, så har jeg liksom begynt å snakke mye mer med folk der.» Og i likhet med jentene bruker de fleste guttene også flere sosiale medier. En gutt sa, «Jeg spiller mye. Det det meste og hva jeg driver med. Jeg har sosiale medier også, men jeg ikke noe aktiv der, egentlig.» De fleste jentene uttrykte imidlertid sitt forhold til dataspill med et beskrivelse som «tidsfordriv, det noe som jeg gjør på reisen». Og i motsetning til jentene snakket gutter om seg selv om gamer. Når jenter bruker mer tid enn gutter på sosiale medier, og gutter mer tid enn jenter på gaming, det videre en grunn til å tro at neste punkt, ulik syn på lek og dataspill, er veldig sentralt. En jente i 10. klasse sa, «Mange jenter er usikre på seg selv og kan få bekreftelse på at man er bra nok på sosiale medier. Noen tenker også at spilling er barnslig. Det finnes spill som ikke er barnslig da, men på sosiale medier kan man prate mer med venner.» Også guttene anså dataspill som type lek. Det var en gutt som sa, «Minecraft, det er som Lego på skjerm.» Imidlertid, og til forskjell fra jentene, for guttene var dataspill en like naturlig del av ungdomstiden og barndomstiden. Det lek og lysbetøte ved spilling, så vel som det sosiale aspektet ved å spille sammen med venner, var også mer fremtredende i guttes enn i jentes beskrivelse. Ja, en annen grunn for mulige kjønnsforskjeller er innhold og karakter i spill. Det var faktisk et tema de elevene vi snakket med var kjempeopptatt av. En jente i 9. klasse mente,
Rollene i spillene er mest sånne gutter der. Det er mange krigsspill. Jeg spiller faktisk ingen spill der gutter har hovedrollen. Og denne jenta beskrev dataspill som en hobby. Samtidig virket hun også litt oppgitt over at det er så langt mellom gode kvinnelige hovedkarakterer i spill. Og både jentene og guttene mente at dataspill er mer rettet mot gutter. En gutt fra 10. klasse sa, det er jo fint å ha valget. Da vil kanskje også jenter føle seg mer velkommen i spill. Jeg spiller jentekarakter i Destiny 2. Alle guttene ser helt håpløse ut. De har sånne skikkelige midlife-crisis-ansikt. Og da mente han sikkert han gutten her på venstre side. Det er godt dokumentert at det er langt flere mannlige karakter enn kvinnelige spillfigurer. Og at kvinnelige avatarer ofte fremstilles med store bryster og litt klær som Lara Croft i Thomb Raider. Både jentene og guttene vi snakket med ønsket seg en mer nuanserte, varierte spillkarakter. De mente det både ville gjøre spillet bedre, men også at flere kule jentefigurer ville kunne få flere jenter til å spille. Ja, videre gikk det fram i samtaler med elevene at gaming hadde store aksept og høyere status hos guttene enn hos jentene. Slik guttene beskrev det, var spill et viktig arena for fellesskap og overlevelse på fritiden og i skoletiden. En gutt sa i 10. klasse, jeg spiller med folk fra klassen og noen ganger med folk jeg har blitt kjent med online. Vi har jo iPad på skolen, og det er jo fristende å lure frem et spill i team. Du får anmerkning hvis leden ser det, men ja, vennene og meg, vi tar sjansen. Og de sa også at i spill som Minecraft og Super Mario Maker kan man fint bygge noe sammen og samtidig snakke om andre ting. En jente i 10. klasse forteller det imot om en opplevelse for noen år siden som la en tydelig demper på hennes spillinteresse. Når folk sier «game», så tenker jeg mest på gutter egentlig, sa hun. Jeg spilte en boksespill før. Det var før jeg fikk sosiale medier. Og hver gang jeg fikk besøk, forsøkte jeg å få å spille det. Men de ville ikke. Så det kunne altså være vanskelig for jentene å finne andre spillinteresserte jenter og bli mer en del av spillefellesskap. For jenter hadde jo derimot sosiale medier en større betydning enn dataspill i jentfellesskap. Oppsummert, det er jo gutter bruker mye mer tid på spill, og jenter på sosiale medier. Gutter foretrekker spill på PC og konsol, mens jenter liker å spille Candy Crush på mobil eller iPad. Og jenter liker å danne relasjoner gjennom spill, mens gutter er interessert i konkurranser. Og spill demonstrerer en bestemt hierarki. Det finnes sånne ordentlige gamer, og de som spiller Candy Crush på mobilen, det er ikke hele gamen. Og så fant vi ut at det er maskulin orientering i mange dataspill, og det kan være en barriere for jenter å spille. Og spillet det er en essensiell del i gutters sosiale liv. Og sosiale medier har for jenter en større sosial betydning enn dataspill. Ja, er det et problem at det finnes kjønn ulik i spilling? Tja, det er ikke nødvendigvis et problem i seg selv at jenter spiller mindre enn gutter. Men det er uheldig å oppleve at kjønn kan være en hinder for å delta i noe som man kunne ha glede av. Enten det gjelder dataspill eller andre fritidsaktiviteter.
Og så om dere interessert i hele studien, da har vi publisert en artikkel som fri tilgjengelig her. Takk for meg. Tusen takk, Maria. Det veldig interessant det her med kjønn. Og dette bygger jo videre på hva Niri også snakket om i sin presentasjon. Men tenker du da at løsningen at vi må få flere kvinnelige spilldesignere, eller hva løsningen? Eller det som du sier da, kanskje ikke et problem at det en kjønnsforskjell? Nei. Jeg tror ikke at det en stor problem, men kvinnelige spilldesignere, det finnes jo. Så det hadde vært interessant å vite om disse kvinnelige spilldesignere utvikle spill på samme måte som mannlige. Så det hadde vært interessant, men jeg har jo ikke sånn løsning jeg kan... Vi bør egentlig se mer inn i bransjen da. Ja. Det jo en tema for noen som vil forske på medie og medieutvikling da. Jeg vil se på, det sånn at disse kvinnelige spillutviklerne blir internalisert inn i en mannsdominert miljø, eller det rom for dem å tenke også mer feministisk? Ja, det kunne være en mulighet. De elevene vi snakket med, det var jo blant de guttene noen som sa ja, jeg vil gjerne gå inn i spillbransjen, jeg vil gjerne bli de spilldesigner, mens ingen jentene nevnte det. Så, ja. Men det jo interessant, for det vi har jo jobbet veldig mange år med å kanskje begrense spilling. Og nå samtidig så tenker vi kanskje det fint om også kvinnene og jentene da, har et litt mer tilpasset tilbud i forhold til sitt kjønn. Men tusen takk, Maria. Da skal vi videre i programmet, og det neste vi skal... For å høre fra en kar som heter Tobias Ståby. Han lærer ved Nordahl Grieg videregående skole i Rådal, rett utenfor Bergen. I tillegg så han også PhD-student ved Universitetet i Bergen. Tobias har brukt spill i undervisning i snart et tiår. Både med hell og uhell. Og dette noe han absolutt har lyst til å dele med oss, ved å vise til både muligheter og begrensninger som finnes. Så vi får både en kritisk blikk og en sjekkliste for hvordan man best mulig kan benytte dataspill i et pedagogisk opplegg i skolen. Så da sier jeg bare velkommen til Tobias. Hei! Mitt navn Tobias Ståby, jeg lærer på Nordahl Grieg videregående skole, og jeg PhD-stipendiat på Universitetet i Bergen. Og i dag så skal jeg snakke litt om spillbasert læring. Eller, det er riktig nok det som står i programmet, men jeg hadde tenkt å snakke om noe relatert, men litt annerledes. Spillbasert læring har man snakket om ganske lenge, og snakkes ganske mye om fortsatt, men i stedet for det så skal jeg snakke om noe relatert, men som litt underrepresentert, og som for min del mer interessant, nemlig spillbasert undervisning. De to som sagt beslektet, de har noen viktige forskjeller, og det blant annet det jeg skal snakke om litt i dag. Så, begynner med en veldig kort oversikt over hva vi skal snakke om i dag. Jeg skal først si litt om meg selv, og litt om skolen jeg jobber på, og bytte litt om avhandlingen min. Jeg skal fortsette med å snakke litt om spillbasert læring, og der skal vi snakke litt først knuse noen myter, og så skal vi gjennomføre litt begrepsavklaring. Og så skal vi snakke om hva spillbasert undervisning for noe, og hva som skiller det fra spillbasert læring, eller hvordan det relateres til spillbasert læring. Jeg skal jo komme med noen eksempler, og så, helt til slutt, så skal jeg presentere et lite utvalg av ressurser. Ok, så jeg jobber som sagt på Nordahl Grieg videregående skole i Bergen. Det er en varig ny skole før i tiden, den ikke så ny nå lenger. Den startet jeg forlopp i 2010, og da den skolen var 3 år gammel og skulle ha VG3 for første gang, så ansatte skolen ganske mange unge og nyutdannede lærere som hadde en entusiasme for teknologiundervisninger.
Og jeg var en av de unge lærerne som ble ansatt, og vi fikk jo en nærmest blanko fullmakt for å egentlig teste ut det vi hadde lyst til, og prøve å feile litt i klasserommet. Og det var, hva skal vi si, den lille snøflugget som etter hvert begynte å rulle til en ganske stor snøball, som fører til at ved siste hodetelling så hadde cirka 60, altså godt over halvparten av alle skolen sine 100 lærere, brukt spill minst en gang. Selvfølgelig ikke alle alltid vel lykka, men de har fått prøvd. Det har blitt etter hvert en forholdsvis utstrakt bruk av dataspill ved denne skolen her, som undervisningsverktøy. Så kom jeg såpass langt at til og med de som var nok forholdsvis skeptiske i starten og nærmer seg pensjonsalder og egentlig ikke hadde trengt å sette seg inn i noe nytt, har fått øynene opp for at i noen tilfeller så kan spill være interessante verktøy for undervisning og læring. For å bedre hjelpe lærere å komme i gang, så hadde opprettet Øyskolen en stilling som spillpedagog i rundt 2014, da jeg var en av de to som ble ansatt som det. Og den stillingen går fortsatt i dag ut på å hjelpe lærere med å komme i gang med spilleskolen på en pedagogisk forholdsvis vanntett måte. Og først og fremst lokalt på skolen, men også lokalt i fylkeskommunen, og også litt delvis nasjonalt. Og for litt over to år siden så startet da skolen opp med en offentlig sektor POD. Det vil si at skolen og Norges forskningsråd spleiser 50-50 på et doktorgradsprosjekt. Det er da jeg som er stipendiaten der. Og jeg skal snakke litt om det spillet som jeg forsker på i dag. Jeg forsker nemlig på mine kollegaer og måten de bruker et spill som heter The Walking Dead for å undervise i etikk, i religion og etikk på VG3 på studiespesialiserende. Så ja, det er litt om skolen. Dette er viktig å understreke her, og det som kanskje er litt annerledes enn i hvert fall en del av de spillbaserte læringsoppleggene som kommer fram i forskningslitteraturen, er at her så er det ingen det er ikke et initiativ som kommer ovenfra og ned, hverken fra ledelsen eller fra forskere. Det er lærerne som, altså det er grasrot initiativ fra lærerne som har blitt riktig nok vannet ganske godt av ledelsen på skolen. Det er viktig å understreke. Det er en nærmest et symbiotisk forhold mellom ledelsen på skolen og lærere som har lyst til å teste ut ting. Det er i hvert fall en av de tingene jeg mistenker sammen med denne spillpedagogstillingen, som da etter noen år da, riktig nok, har resultert i at bruken av spill er blitt ikke bare utstrekt, men vil jeg påstå forholdsvis pedagogisk forsvarlig. Det er ikke nødvendigvis alltid spill i skolen er. Ok. Når man snakker om spill og læring, sånn generelt sett, den populære diskursen, om du vil, om dataspill og læring, denne går jo som regel ut på to sånne hovedargument. Det ene er at dataspill er mer effektive verktøy for læring enn det tradisjonelle verktøyet er, og spill motiverer til læring på en måte som andre verktøy og læringsformer ikke gjør. Og det er noen viktige spørsmål rundt de påstandene der. Er det sånn at spill gir bedre læring enn andre verktøy? Hvorfor det i så fall? På hvilken måte er det spill kan motivere til læring? Og ikke minst en vanlig antakelse er at spillingen i seg selv er det som lærer deg noe. Og det er ikke nødvendigvis sånn at alle disse argumentene er feil, men de er bare ikke alltid korrekte. Så nå, vi begynner altså med litt grann god gammeldags myteknusing. Så, veldig forenklet, så kan de argumentene, vanlige argumentene for spill i skolen deles i fire. Det ene er dette med motivasjon, som sagt, at spill motiverer til å henge med i undervisningen. Og det går jo, argumentet bygger på at spill synes å ha en nesten sånn umotståelig kraft på spillerne, at spillere investerer timesvis og haugevis energi i spill, mens de til synes at de ikke er villige til å investere det i viktige undervisningsaktiviteter. Og tanken har da vært at siden spill er så motiverende, så må det jo være et eller annet potensial man kan liksom utnytte i undervisningen. Et relatert punkt er jo dette med engasjement, altså motivasjonen er liksom, hva skal vi si, lysten du har til å gjøre noe, men engasjement, hvor engasjert og hvordan du kognitivt kobler på det som foregår, at et spill engasjerer og kobler deg mer på rent kognitivt og også emosjonelt gjerne, enn det andre verktøy eller andre medieobjekter gjør. Et litt mer utkjent argument er kanskje dette med tilpassning, og det går kort og godt ut på at spill tilpasser seg ferdighetsnivået til den som spiller, som gjør at man kan lære i sitt eget tempo, og på en måte som gjør det trygt å feile, feiling har ingen store konsekvenser.
Og at, ja, rett og slett at, at spillet derfor er et bedre verktøy for læring, fordi at det kan tilpasse seg på en måte som ikke interaktive medier ikke vil gjøre. Og det siste, som sagt, går jo på effektivitet, som sagt, man på, spillet er tenkt å være en mer effektiv måte å lære på, enn det tilsvarende, at man lærer mer på samme tida, eller kanskje til og med på kortere tid, enn man ellers ville gjort. Men, igjen, det er ikke sånn at dette alltid er feil, men det er ikke sånn at det nødvendigvis alltid stemmer heller. Jeg begynner med å hakke litt i stykker dette motivasjonsargumentet. For det første, så på motivasjonsargumentet, det å se at spill er motiverende, er ikke helt presist, fordi at det er jo egentlig sånn at spillaktiviteten, altså den sosiale og kulturelle aktiviteten som spill, om de er digitale eller analoge, det har ingenting å si, men spill muliggjør en form for kulturell aktivitet, sosial aktivitet, som kan være motiverende, altså som man vil ha lyst til å gjøre. Men det er jo ikke sånn at den egenskapen er sånn latent i spillet, men den skapes i det man starter spillet, i det man pakker fram brettspillet, eller hva det måtte være. Så man må være nøye på å ikke forveksle trekk ved spillet med trekk ved aktiviteten som spill kan muliggjøre. Et annet viktig poeng der er jo at spill som er sånn ofte gjentatt nøkkelpunkt ved at spill med spilling er at det skal være frivillig, altså spill på samme måte som lek skal være en frivillig aktivitet. Når man tvinger folk til å spille Minecraft i mattetimen på barneskolen, så er jo ikke det like frivillig. Et annet poeng er nok så åpenbart. Elever er en sammensatt gruppe. Elever er ikke like, og det betyr heller ikke at alle elever liker spill, eller at alle elever liker alle slags spill. Så dette med engasjement, det er greit nok det. Og det er en del som tyder på at engasjement er et veldig viktig trekk ved dataspillundervisninger. Men det kan da bli for mye av det gode. Enten ved det at eleverne blir for engasjert i lek og moro, eller at de bare engasjerer seg i spillet sine regler og spillet sitt mekanikk, altså det at man for eksempel hvis man spiller Monopol, som ironisk nok egentlig er ment å være et læringsspill, som skal vise læreren spilleren hvor urettferdig boligmarkedet, private eiendomsmarkedet er. Man kan bli alt for opphengt i Monopol sine regler, og glemme at spillet kanskje egentlig er ment å lære deg noe. Og hvis man blir for engasjert, altså reglene i spillet er jo en slags selvrefererende system, at regler i spillet, en brikke i spillet refererer først til andre brikker i spillet, når det gjelder reglene. Og derfor glemmer man gjerne at spillet kan representere noe utenfor spillet. I tillegg så kan elever bli uengasjerte, altså, eller frustrerte, hvis de for eksempel ikke får til spillet, eller ikke forstår det. Eller de kan ha litt sånne høye forventninger til hvor spillet i skolen skal være for noe, og ikke bli helt superhappy hvis de oppdager at dette skal brukes på en måte som de ikke er vant til, eller som de ikke liker. Med tilpassing så er det noen spill som rett og slett overtilpasser seg spilleren. Det vil si at de har mekanismer bygd inn i seg som gjør at man kan hoppe over vanskelige sekvenser i spillet, eller at man, dette er typisk for rollespill, der man ikke selv nødvendigvis blir flinkere, men at man får et bedre sverd, eller at karakteren din får nye evner, eller i strategispill der du egentlig bare kan vente til du får veldig såpass stor her at du er garantert å vinne. Og på den måten så kan spillet liksom, så kan valget de riktige strategiene, så kan spillet bli så lett at spilleren egentlig slipper å lære noe som helst. Videre så kan brukeren også, altså spilleren også, tilpasse spillet sånn at det tjener behov eller andre behov og interesser enn det for eksempel læreren eller den som har designet spillet hadde i tankene. Så det er en effektivitet, og det kan godt være at det er noen ting som tyder på at når først spillet har begynt, så kan det være en mer effektiv måte å lære noen ting på enn om man bare brukte en lærebok eller forelesning eller hva det måtte være. Altså det gir eleverne en førstehåndserfaring som kan hjelpe dem å forstå faget. Det er noen som tyder på. Men da må man, en del forskninger som påstår at spill har stor effekt på læring, den overser fullstendig ofte hvor ufattelig stor forhåndsinvestering av tid og ressurser spill krever for å komme i gang med. Læreren må lære seg spillet, elevene må lære seg spillet, utstyr må kjøpes inn, spillisenser må kjøpes inn, spill må installeres. Det er veldig mye arbeid som ligger i forkant for et vellykket spillopplegg. Så selv om selve spillingen kan være mer effektiv, gjør læringen mer effektiv, er det ikke sikkert man sparer inn all den vanvittige tid av ressursene man av og til må bruke før man kommer i gang med.
Videre, en del forskning som, mye, liksom, kanskje ikke forskning, men en del som påstår at såkalte kommersielle spill, altså underholdningsspill, er gode for læring, for at du lærer deg historie av å spille spill, eller du lærer deg ting og tang mens du spiller. Og det kan for så vidt stemme, men de er jo uvanvittig lite effektive, eller noen av de er vanvittig lite effektive. Altså, de tar utfattelig mange timer en spilling før man lærer seg noe, og da er det ikke alltid man har så fryktelig stort læringsutbytte heller. Så selv om det finnes en læringseffekt i ikke, altså ikke pedagogiske spill, så er de veldig lite effektive i sånn måte. Ok, det var litt myteklussing. Vi skal gå videre til andre sånn klargjørende begreper. Og det første er, som jeg har nevnt litt tidligere, at, så vidt nevnt i sted, at spill er både prosesser og kulturelle artefakter. Altså spillet er medieobjekter, eller kulturartefakter, som har visse kvaliteter, altså de har et grafisk innhold, de har en fortelling, de har regler, de har alle disse tingene her som rent formelt, altså, som gjør det spillet til et spill. Men det å spille spillet, om det så er alene eller sammen med andre kommer til å være, da oppstår det andre kvaliteter som ikke nødvendigvis finnes i spillet, men som er et produkt av spillet og den konteksten det er med å skape når en eller flere spillere går sammen for å spille. Det er veldig viktig at vi skiller mellom. For eksempel, ta Minecraft, som jeg tipper at mange av dere kjenner. Det er en ting, og dette er litt åpenbart det jeg skal si nå, men det er viktig å påpeke. For en ting er å spille Minecraft alene på sofaen, hjemme, eller på besøk hos noen, eller hva det måtte være. Det er noe annet å spille sammen med venner på nett. Da må du ta hensyn til de andre spillerne, og du kan ikke bare forlate å spille uten videre nødvendigvis, og så videre. Det er ikke sikkert man spiller selv, det kan være at du ser på at noen andre spiller, for eksempel en streamer på Twitch, eller andre omstendigheter. Eller hvis du spiller Minecraft i matematikkundervisninger på skolen. Dette er fire forskjellige kontekster, og som har, der man har forskjellige roller, man inngår der forskjellige rammeverk som er gjeldende i de forskjellige kontekstene. Spillet tjener gjerne en annen rolle, altså når du spiller alene er det kanskje tidsfordriv, når du spiller sammen med venner så er det tidsfordriv og sosialisering. Ser du på noen som streamer Twitch, så vil du kanskje bli flinkere, eller kanskje du bare vil underholde deg, men ikke gidder å spille selv. Matematikkundervisninger er formålet med å spille noe veldig annet enn ellers, og det er jo definert av noen andre enn de som skal spille det. Så derfor er det viktig å huske på det her, at artefakt og prosess er beslektet, men det er to forskjellige ting. Ok, så det betyr at et spill som er opp til venstre her, Fortnite, som mange av dere sikkert kjenner til, er noe annet, eller er mer sammenlignbart med for eksempel fotball, eller paintball. Og det dere ser nede til venstre ved hjørnet her, det er et spill som heter Disco Elysium, som er et veldig, hva skal vi si, litterært spill. Altså det er forholdsvis få regler, men det er veldig stor vekt på historiefortelling og narrativen og tematiske og gjennom politiske budskap og så videre. Og det spiller Disco Elysium har ingenting til felles med fotball eller paintball, men det har mer til felles med det å se på en film eller lese en bok, for eksempel. Så det er jo, altså, spill som begrep er et litt upresist begrep, for det refererer til så vanvittig mange forskjellige sjangre og forskjellige mange typer spill. Og de spillene har ikke nødvendigvis så mye til felles med hverandre, de har mer til felles med andre etablerte kulturelle og sosiale praksiser. Ok, da skal vi gå litt videre på å snakke om hva spillbasert undervisning er, og vi skal snakke om litt hva det ikke er. For meg og kollegaene mine som har brukt en del spill, vi får ofte spørsmål fra andre lærere om vi har et tips til et spill som kan lære eleverne noe. For ikke for en stund siden så fikk vi spørsmål om for eksempel om vi har et tips til et spill som lærer eleverne om sosiale ferdigheter eller psykisk helse og altså alle disse nye liksom, uvage og udefinerte elementene av den nye læreplanen. Og da svarer vi som regel nei, det har vi ikke. For det er mange lærere som ikke har så mye erfaring med det her, tenker at spill og læring er sånn som dette her. Man spiller et spill, og så fører det til noen sånn for læring. Men det vi driver med, altså både vi i spillpedagogene, som det lille kollektivet som jeg er en del av, og de aller fleste drevne spillærerne eller spillpedagogene rundt om i landet, de tenker mer sånn som dette her. At man tar utgangspunkt i kompetansemål og læremål, men og faget,
Men også hvem du som lærer er, hvor god spillkyndighet du har, og eleverne dine, hva er det de liker og ikke liker? Er det noen som er ekstra glad i visse typer spill? Er det noen som har lite erfaring med spill og så videre? Massevis av forskjellige rammefaktorer som man ser i sammenheng med spillet. Og hvis man gjør det rett, kanskje det fører til læring på et eller annet vis. Så det er dessverre ikke så lett som å bare finne et spill som kan knyttes til et tema og sette i gang. Det er betydelig mer sammensatt enn som så. For spill, som sagt, er både artefakter og prosesser. Ikke bare det, men spill kan behandles som et kulturuttrykk, altså leses som og tas inn i skolen som et eksempel på, eksempel på en eller annen form for kultur, eller en eksempel på en kulturell praksis, eller som en slags autentisk, ekte artefakt fra en praksis som ligger utenfor skolen, på samme måte som når vi tar noveller, eller filmer, eller romaner inn i klasserommet, og leser de som romaner, og det leseopplevelsen, eller seropplevelsen vi er ute etter, på samme måte så tar man, det er en måte å tenke om spillet, altså tenke på spill som et medie- og kulturuttrykk, som man tar inn i skolen, og da er det spillet man gjerne vil forstå seg bedre på, eller det spillet representerer man vil forstå seg bedre på, eller hva det måtte være. Men en annen måte, og veldig ulik måte å tenke på spillet på, er å ta det inn på en, hva skal vi si, en inautentisk måte. Altså ikke la spillet på en måte være seg selv, eller være det spillet designeren hadde tenkt det skulle være, i de tilfellene vi snakker om et kommersielt underholdningsspill. Det er å bruke det som en annen måte er å bruke det som undervisningsverktøy. Og da er ikke formålet å forstå spillet, eller spillkultur, eller andre deler av kulturen, men da er formålet å bruke spillet som en slags medierende ressurs for å hjelpe eleverne å forstå noe annet enn det forhåndsgitte temaet som spillet handler om. En svensk forsker som heter Jonas Linderoth, som sier at spill kan tenkes på som tematiserbare artefakter. Og det mener at reglene til spillet, de er konstante. De endrer seg ikke på tvers av kontekster eller situasjoner. Hvis reglene forandres, så er det ikke egentlig det samme spillet lenger. Så reglene spiller det samme, men det kan tematiseres, altså det kan leses på forskjellige måter og settes i lys av forskjellige temaer eller emner eller hva det måtte være, og på den måten kan det få ulike betydninger avhengig av hvilken situasjon man det brukes i, og hvordan det innrammes. Som sagt, man kan spille for å lære fag, eller man kan ta utgangspunkt i fag for å lære spill, altså lære om spillet. For eksempel så kan man spille Minecraft, dette eksempelet kommer til straks. Man kan spille Minecraft for å for eksempel lære om tredimensionelle koordinatsystem, der man da spiller denne bakgrunnen, altså spiller dagene bakgrunnskunnskapen og bakgrunnsaktiviteterne og bakgrunnsopplevelsene, og så videre. Men det er 3D-koordinater som er målet, det er fokuset. Så du bruker Minecraft som et kontekstualiserende element for å hjelpe elevene å lære om 3D-koordinater. En måte du kan bruke Minecraft på. Men på motsatt måte så kan du ta utgangspunkt i historiepensum og historiefaglig metode, altså det å vurdere, snakke om kildebruk og snakke om populærkulturelle fremstillinger av historie, eller drive om med kontrafaktisk historiefortelling. Man kan ta utgangspunkt i faget og ta utgangspunkt i faglig bakgrunnskunnskap for å forstå et spill på en annen måte. Da kan man for eksempel ta utgangspunkt i historie på VG3 på videregående, for å snakke om et spill som heter Hearts of Iron 4, som er da satt et strategispill, satt til 2. verdenskrig, eller det kan begynne i så tidlig som 1936, og man kan spille at det er et godt stykke opp i historien. Da kan man si at det er en simulator, altså det er ikke et spill som gjenforteller verdenshistorie til punkt og prikke, det er et spill som simulerer kontrafaktiske historiske scenarier. Og da kan man gi elevene sine oppgaver som, ok, du er en tidsreisende agent som reiser tilbake til 1936, bruk det du kan om utviklingen eller opptakten til 2. verdenskrig for å prøve å forhindre 2. verdenskrig. Da kan elevene, gitt at de faktisk kan spille, dette spillet kanskje ville brukt en kopi av spillet bare felles i klasserommet, da kan man bruke historiefaglig kunnskap som man har fra før, men bruker det på en annen måte, altså man bruker kunnskapen på en mer, kan man si, meningsfull måte enn hvis man for eksempel skulle besvarte en prøve eller hvordan måtte være noe sånt. Så det er en ny måte å gi elevene bruk, la de få bruk for kunnskapen sin på en måte. Så det er en viktig forskjell.
spillet som bakgrunnskunnskap, eller faget som bakgrunnskunnskap. Eller, altså, ofte kan det være, disse to være en blanding, men se på det som to sånn, mot, altså, en slags poler på et spektrum. En annen viktig forskjell er hvorvidt læringer er hovedmålet med aktiviteten, eller læringer er et biprodukt av aktiviteten. Det var jeg så vidt inne på i stad tidligere, med at Minecraft kan være del av mange ulike kontekster. En undervisningsaktivitet som er styrt av en lærer, eller hvis du ser på en instruksjonsvideo på YouTube, eller hva det måtte være, altså, i noen tilfeller så vil hovedmålet med aktiviteten være læring. Enten definert av andre, eller definert av deg selv. Og så sier man ofte at ja, ungdommen blir så gode i engelsk av å spille World of Warcraft, for eksempel. Og det er jo sant, delvis i alle fall, men det er jo ikke ingenting i World of Warcraft i seg selv som gjør de gode i engelsk. Det at de blir gode i engelsk er et biprodukt av det å spille World of Warcraft, fordi at World of Warcraft og mange andre online-spill er en medierende element i sosialt samvær. Altså det er det som muliggjør samtale og sosialisering med andre mennesker. Og hvis det da er det engelsk det går i, og man blir eksponert for mye engelsk, og må skrive og prate mye engelsk, så er det jo naturlig at man blir flinkere i det. Men det er ikke nødvendigvis, noe ved World of Warcraft som sådan, som gjør at man blir flinkere i engelsk. Man kan sitte og spille World of Warcraft i 100 timer alene, uten å bli flinkere i engelsk. Det spørs om du kan spille World of Warcraft 100 timer sammen med andre engelsktalerne og engelskskriverne, uten å bli flinkere i engelsk. Sånn at du deltar selv i hvert fall. Så det er en viktig forskjell. Altså, på samme måte så sier man ofte at elever lærer så mye historie av å spille historiske dataspill, men de aller fleste spill kan man fint spille uten å kunne noe som helst om historie, eller å lære seg noe som helst om historie. Assassin's Creed handler ikke om historie. Assassin's Creed handler om å slåss med folk, mot folk med sverd. Så det er man kan finne, det er ingenting i reglene i Assassin's Creed som krever at du har historiefaglig kunnskap. Det er heller ingenting i reglene i Civilization, eller Total War, eller Europa Nasalis, eller andre historiske strategispill, som krever at du kan historie. Men det er noen spill, for eksempel Human Resource Machine, som krever at du kan litt om programmering. Eller i hvert fall, du kan faktisk ikke fullføre det spillet uten å ha klart å lage en sorteringsalgoritme. Så det er en viktig forskjell. Altså, er du nødt til å lære noe, altså faglig noe, for å komme deg videre i spillet, eller er du ikke? Og i noen tilfeller så kan du riktig nok bli litt klokere på historie av å spille et historiefaglig spill, et historisk spill, men det er ikke sikkert at du gjør det. Læringen kan være et biprodukt, rett og slett. Ok, da skal vi zoome litt mer inn på det å undervise med spill. Jeg vil bare avslutte med å si at spillbasert læring, hva skal vi si, spillbasert læring er jo det, i hvert fall i skolesammenheng, så er spillbasert læring det som foregår når læringen er hovedmålet. Altså når en lærer eller en spilldesigner har designet et spill eller designet et undervisningsopplegg med det eksplisite formålet om å lære deg noe. Og de gode læringsspillene er de der fremskritt er umulig, med mindre du faktisk har lært det spillet vil lære deg, og det du har lært i det spillet er en forutsetning, altså en del av andre kunnskapsdomener, som for eksempel programmering, eller matte, eller historie, eller hva det måtte være. Så spillbasert læring er ja, læring med dataspill, men i de tilfellene der læringen er hovedmålet, og da er det noen som setter det målet, det er, i aller fleste tilfeller er det en lærer. Ok, la ikke da si at du er en lærer, som har tenkt å undervise elevene dine i matte, der man har bestemt tredimensionelle koordinatsystem. Da kan du ta utgangspunkt i Minecraft. Minecraft er et spill som man spiller. Det vil si at du interagerer med et interaktivt system som en spiller, og at spillet da består av mange elementer som fasiliterer den interaktiviteten. Først og fremst har de regler. Nesten alle spillet har regler. Altså ting som, det er regler, prosedyrer som avgjør hva, dikterer hva du kan eller ikke kan gjøre i spillet, og hvordan ulike spillelementer interagerer med hverandre. Ofte så er de reglene knyttet opp mot oppgaver, mulige handlinger eller mål. Målet i sjakk er jo selvfølgelig å sette motstanderen din sjakkmatt. Og det er reglene i sjakk som gjør det mulig å sette noen i sjakkmatt. På samme måte så er det reglene i Minecraft som lar deg bygge ting, for eksempel. Mange spill har en fortelling eller en narrativ, og da kan man skille mellom spill som har en forhåndsdefinert fortelling, skrevet av noen andre,
eller spill som er litt mer sånn løs, men som lar deg generere dine egne historier. Altså, du kan gjenfortelle det som skjedde med deg i Minecraft, for eksempel. Kan du gjenfortelle noe til noen andre? Så kan man jo kanskje si at jo, da har Minecraft latt deg skape din egen fortelling, for eksempel. Og de aller fleste spill inneholder et eller flere tema eller andre meningsbærende elementer. Minecraft, for eksempel, har jo natur, masse forskjellige naturområder, det er masse forskjellige verktøy, det å bygge ting i naturen, kan man si, et tema. Minecraft har noe som heter Redstone, som er nært beslektet med hvordan elektriske kretser fungerer, og så videre, og så videre. Så alle de fleste spill har et eller flere ideer, eller tema, eller hva du skulle si, i tillegg til selvfølgelig da historie, og regler, og handling, og mål, og så videre. Ok, hvis du er lærer og har tenkt å designe et undervisningsopplegg for 3D-koordinater med Minecraft, så tar du for eksempel først og fremst utgangspunkt i noen av reglene, ikke alle, men noen av de kanskje. Kanskje du blander inn noen av de mulige handlingene, eller målene, eller kanskje du lager dine egne mål i spillet. Og kanskje du tar noen av ideene, eller temaene i spillet. Hvis du da mikser sammen muligheten til å bevege seg i Minecraft, altså bevege seg rundt i verden, med handlinger om å finne fram, altså du, i Minecraft så genereres verden tilfeldig, det vil si at ingen, når du starter en ny omgang av Minecraft, så er det en ny verden som ingen andre i verden har sett før, som du kommer inn i, det vil si at den er ikke kartlagt på forhånd, du må selv utforske verden, og da er det lett å gå seg vill, så det å finne fram til et sted, til basen du har bygd for eksempel, er en oppgave som man kan gjøre, som oppstår naturlig i spillet egentlig. Også, som man tar da, muligheten til å bevege seg, ønsket om, oppgaven om å finne fram til steder, navigere rett og slett i Minecraft, og en idé eller et element i Minecraft, nemlig tredimensionelle koordinater, kan man da mikse sammen og lage et undervisningsopplegg som tar utgangspunkt i som blander sammen Minecraft og temaet 3D-koordinater. Og da kan du lage opplegg, for i Minecraft så kan du nemlig få posisjonen din uttrykt som 3D-koordinater. Og disse tallene som dere ser her, de endrer seg da avhengig av hvor din karakter befinner seg i den verden som er generert. Og det er da en studie ute fra Danmark, forsker på nettopp dette her, og de fant ut av at for mange elever så var Minecraft en utrolig viktig ressurs for at de skulle lære seg noe som ellers de ofte opplevde som litt abstrakt og uangripelig, og i tillegg så synes mange elever at matte ikke var særlig nyttig, rett og slett. Så her har disse lærerne som designer dette opplegget altså rett og slett brukt spillet for å løse et matematikk-didaktisk problem, nemlig at elever ikke alltid er så engasjerte, for eksempel, og at elever ikke alltid ser poenget med å lære matte. De mangler steder der matte faktisk er nyttig. Og Minecraft la elevene oppleve at matte er nyttig. Elevene endte opp med å bruke dette her spillet på fritiden, denne kunnskapen på fritiden sin, nemlig. Da har du jo laget noe som et undervisningsopplegg med et spill, som virkelig hjelper elevene dine å forstå noe. Men som jeg sa, det krever en nøye utveklelse av en kombo av forskjellige læreplanmål og forskjellige elementer for spillet. Kjapt litt om det jeg forsker på, nemlig Walking Dead i etikk. Hvis du da har tenkt å undervise elevene dine om moralfilosofi, så kan du ta utgangspunkt i The Walking Dead. Og i motsetning til Minecraft, så har Walking Dead veldig stor vekt, ikke så veldig lite vekt på regler, og veldig stor vekt på fortellinger og på temaet. Så det er altså en fortelling satt i et post-apokalyptisk USA, der zombierne har kommet, og det er hver dag en kamp for å overleve. Du spiller da den mannen dere ser her, Lee Everett, han er da hovedpersonen i den første sesongen av spillet, eller første utgaven av spillet. Og spillet handler i veldig stor grad om å gjøre vanskelige valg. Det er noe spillet kommuniserer til deg ganske helt i starten av spillet. Det står at historien utvikler seg på bakgrunn av de valgene du tar, står det når du starter spillet. Så hvis du har lyst til å bruke Walking Dead til å undervise i etikk, så innebærer det at du tar utgangspunkt i noen valgene av de mulighetene man har for handling i spillet. Det vil da i dette utgangspunktet være de etiske dilemmaene som spillet inneholder, for ved faste intervaller i spillet, så må spilleren fatte et veldig vanskelig valg, som da får konsekvenser for hvordan spillet utvikler seg.
Man tar utgangspunkt i et av temaene eller ideene som spillet har. I dette tilfellet er det jo etikk og moral og moralske dilemmaer. Og man tar utgangspunkt i historien, for det er historien i spillet som gir mening til dilemmaen. Det er historier som lærer deg om de fiktive karakterene som er involvert i dilemmaene, og så videre, og så videre. Og hvis man søser sammen de, så kan man få et undervisningsopplegg, der man da spiller en kopi av spillet på stor skjerm, og bruker spillet som en katalysator for klasseromsdiskusjon, rett og slett. Og det gir da, nok, på samme måte som 3D-koordinater lar eleverne løse en oppgave i Minecraft, altså finne fram, navigere, så lar kunnskap om moralfilosofi og moralsk og etiske teorier som plikt, etikk, konsekvensetikk og så videre, det gir elevene verktøy som de kan bruke for å løse problemene i spillet. Men i motsetning til Minecraft, så har ikke problemet noe med spillet sine regler og mekanikk å gjøre, men det har med spillet sitt tema og fortelling å gjøre. Så, nå begynner jeg å gå tom for tid her, så jeg skal kjapt gå gjennom læreplanmålene. Altså det er altså læreplanmålene som i dette opplegget som jeg forsker på i mye avhandling, det er at elevene skal forklare sentrale etiske begreper og argumentasjonsmodeller, og de skal føre dialog med andre om aktuelle etiske spørsmål. Det gjør da læreren gjennom såkalt helklassespilling, at man spiller en kopi av spillet sammen på stor skjerm, og lar elevene diskutere i gruppe når et dilemma først kommer, med at instruksjonen de skal bruke de etiske teoriene på pensum som utgangspunkt for argumentene sine. Og når man har diskutert ferdig, så tar lærerne oppsummering, og så stemmer elevene anonymt gjennom Kahoot på hvilket valg de skal gjøre. Og så er det da det valget som den som spiller plotter inn i spillet, og så fortsetter undervisningen videre til neste dilemma. Dilemmaene er ofte ganske vanskelige. De kan være alltid fra å bestemme om man skal stjele noe mat av andre for å overleve, hvilke fire mennesker i en leir på 10 mennesker som skal få lov å spise på et tidspunkt når de har lite mat, eller det kan man bestemme hvem man skal redde i tilfelle der flere mennesker er i fare. Så, det er disse dilemmaene som er problemene som elevene må løse, og det er ved å bruke bakgrunnskunnskapen de har, altså bakgrunnskap om etiske dilemmaer, så blir de jo flinkere til å gjøre kunnskapen til sin egen. Så det spiller jeg først og fremst. Med læreren sin innramming, selvfølgelig. Så spillet gir elevene problemer de kan løse med fagkunnskapen sin, som så har som mål å hjelpe elevene å gjøre kunnskapen til sin egen, for de får øvelse i å bruke kunnskapen sin til å løse problemer. Ja, så sånn ser det et sånn lite skjema over opplegget. Læreren begynner med introduksjonsøkt, med formål om å gi elevene bakgrunnskunnskapen de trenger for å løse problemene i spillet. Og så går man i sykluser, der man pauser spillet med klasse- eller gruppediskusjon, oppsummerer diskusjonen, gjør et valg, fortsetter å spille. Og helt til slutt så har elevene en sluttvurdering, der de da spiller lenger, ikke lenger en rolle, men de har vanlige gruppediskusjoner, der de tar utgangspunkt i samtiden sine etiske dilemmaer, alltid fra problemer knyttet til global oppvarming, aktiv dødshjelp, abort, og så videre, og så videre. Men da er de altså utrustet, med en solid bank av fagkunnskunnskap og fagbegreper de kan bruke i diskusjonen for å løse, eller for å diskutere moderne samtidige dilemmaer. Ok, så en kjapp oppsummering. Spillbasert læring og undervisning, de er beslektet, men en viktig forskjell som kan sies å være at spillbasert læring er underlagt spillbasert undervisning, i hvert fall når vi snakker om i utdanningssammenheng, altså i skole og andre institusjonelle utdanningssituasjoner, fordi at hvorvidt det snakker om spillbasert læring, altså der spillingen har et tydelig, eksplisitt læringsmål, avhenger av den som har designet spillet, eller den som pedagogen som innrammer spillingen på en faglig måte. Man kan enten, som jeg snakker om, man kan enten bruke spillet som et bakteppe for å snakke om fag, eller man kan ta utgangspunkt i faglig bakkunnskap for å bli klokere på et spill, eller se spillet i lys av faglig bakkunnskap, og da gjør kunnskapen til sin egen på et vis. Man kan jo kombinere disse her som mulig. Så det viktigste av kanskje alt er at spill innlemmer læringer i en meningsfull og interaktiv sammenheng, der fagkunnskap kan bli til verktøy for å løse problemer i spillet, som på en måte som hjelper elever og gjør fagkunnskapen til sin egen. Men dette innebærer en nøye utvikles- og designprosess. Det innebærer en spillpedagogikk, rett og slett, der man velger ut deler av spillet som hjelper deg som lærer, eller pedagogen, å designe disse oppleggene, som presenterer
eleven får problemene i spillet på en faglig innrammet måte. Og da tone ned viktigheten av de delene av spillet som kanskje ikke har så mye med faget ditt å gjøre. I The Walking Dead sin tilfelle for eksempel, og Minecraft også, så er det en del fiender du må beseire. Det har jo ikke hverken så mye med matte eller så mye med etikk å gjøre. Ikke når det gjelder zombier i hvert fall. Men det kan knyttes til andre temaer. Og det viktigste punktet av alle, spill underviser ikke. Det er det lærere som gjør. Du kan lære noe av å spille et spill, men det er ikke det samme som at spillet underviser. Spill er først og fremst kulturartefakter, men for at de skal bli et undervisningsverktøy, så må noen innlemme de som nettopp det. For man kan aldri vite 100% sikkert at spilleren har lært noe annet enn å spille selve spillet. Helt til slutt, forslag til noen ressurser. Hvis du har spørsmål til meg, så kan du skrive til meg på Twitter, eller skrive til meg på mail. Mailen min er tobiasstobi@spillpedagogene.no. Leiter du etter gode undervisningsopplegg, så kan du sjekke spillpedagogbanken.no. Der er det en håndfull gratis, og det er gode opplegg som man må betale for. Det er ganske rimelig. Jeg og noen kollegaer har jo skrevet en bok, som ganske enkelt heter Spillpedagogikk. Vi har jo en Facebook-nettside, og vi har en podcast som gis ut på iTunes, Spotify, og der du finner podcastene dine generelt. Så, det var litt om spillbasert læring og undervisning. Jeg håper dette var interessant. Har du noen spørsmål, så må du ikke nøle med å skrive til meg, eller kontakte meg eller de andre spillpedagogene på andre måter. Yes. Takk for meg. Tusen takk til Tobias. Det her med læringsutbytte i dataspill har jo vært et tema som har vært diskutert i veldig mange år. Og i hvert fall min oppsummering er at han gir seg et veldig godt innblikk i potensialet som finnes der, samtidig som sagt i stad, at det er en del begrensninger. Men absolutt et potent bidrag inn i pedagogikkens verden. Vi skal nå straks ha lunsj. Vi kommer til å både starte og avslutte lunsjpausen med en kort reklamefilm. Men nå er det altså lunsj, fram til klokka er 12. God lunsj! Synes du det er greit å være hjemme fra skolen hvis man har kjærlighetssorg? Det er et av de moralske dilemmaene elevene må ta stilling til på Mestringsspillet, et brettspill om folkehelse og livsmestring. Folkehelse og livsmestring kom inn på læreplanen høsten 2020, og vi mener at spill er en ideell måte å tilnærme seg tema på. Jeg vil si tusen takk til alle lærere der ute som har gitt oss masse ros. Jeg håper det er flere som får glede av spillet som kan bestilles helt gratis fra våre nettsider. En podcast om penge- og dataspill, laget av Korus Øst. Hvorfor en podcast fra Korus Øst? Bakgrunnen er jo at Korus Øst er av vår oppdragsgiver Helsedirektoratet tildelt pengespillavhengighet og problemskap med dataspilling som en nasjonal funksjon. Og det betyr at vi har ganske bredt mandat innenfor spillfeltet. Og for å nå ut til flest mulig i hele landet, ikke bare kanskje fagpersoner, som vi selvfølgelig har mye kontakt med, men også foreldre, pårørende, spillere, og generelt folk som har interesse av å lære mer om spill, eller interessert i kanskje den samfunnsdebatten som er rundt både penger og dataspill, så har vi laget denne podcasten for å være et tilbud, som er lett tilgjengelig, og ikke minst også noe du kan gjerne høre på tog eller i bilen eller underveis. Det neste på programmet, det er Stian Overå. Stian er spesialrådgiver ved Korus Øst. Han er både hobbygamer, gamerforelder og spillforsker.
Stian har en doktorgrad i sosialantropologi og mye erfaring med forskning på barn og ungdomskultur og digital mediebruk. Høsten 2020 startet han på et postdoktorprosjekt om ungdom og e-sport. Stian, han skal snakke om hva egentlig e-sport, og hvordan det å satse på konkurransedrevet dataspilling som utdanning og karriere. Velkommen, Stian. Takk for det, Øystein, og velkommen tilbake fra lunsj til dere som sitter der hjemme. Men nå det altså e-sport som står på menyen, hvor jeg skal presentere litt fra mitt nypåbegynte postdoktorprosjekt om e-sport. Og planen for presentasjonen som følger. Først skal jeg prøve å beskrive litt hva e-sport for noe. Så skal jeg si litt hva dette prosjektet mitt faktisk går ut på, hva det jeg driver med. Og så skal jeg presentere litt sånn foreløpig inntrykk av mønstre og tendenser som jeg ser i datamaterialet så langt da, av det jeg har samlet inn. Men det første først, altså hva e-sport? Det jo da åpenbart en forkortelse, og det står jo for elektronisk sport. Man blir kanskje ikke fryktelig mye klokere av det i seg selv, men hvis vi også da sier at det et samlebegrep for ulike former for konkurransedrevet dataspilling, og samtidig da, så det en veldig stor variasjon av ulike typer sjangre og spill som man konkurrerer i. Man kan langt på vei si at det like stor mangfold og variasjon mellom e-sportene, som det for eksempel mellom skiidretter eller ballidretter. Så det ikke gitt, selv om du fryktelig god i ett spill, så trenger ikke det å bety at du konkurransedyktig i et annet spill. Selv om det selvfølgelig kan være overføringsverdi mellom spill i samme sjanger. Og som sjanger da, så kan jo e-sporten spores tilbake til arkadespillene storhetstid på 70- og 80-tallet, men det var jo først på 2000-tallet og utover at utviklingen virkelig skjøt fart. Og da spesielt i deler av Asia, og kanskje da spesielt Sør-Korea, hvor e-sport langt på vei en folkesport, og siden har det jo bare bredt om seg i store deler av Nord-Amerika og også i store deler av Europa, inkludert Norge etter hvert. Og fra da 2000-tallet fram til i dag så kan man jo si at e-sport har beveget seg fra å være en liten subkultur som på en måte bare gamere har noe særlig kjennskap til og forhold til i dag hvor e-sport på en måte et globalt fenomen som tiltrekker fryktelig mange seere og også utøvere da. Og i motsetning til fryktelig mange andre sporter og idretter som ble satt på vent under korona, så har jo på en måte e-sport kunnet på en måte fortsette med turneringer, riktig nok ikke fysiske da, men dette jo en digital aktivitet, så de har ikke vært like sårbare for korona sånn sett. Og det gjør jo også at mange har fått øynene opp for e-sport. Og du har også tradisjonelle idrettsarrangementer, sånn som for eksempel det tradisjonsrike NASCAR, biløp i USA, hvor de flyttet konkurransen fra fysiske anlegg til å konkurrere digitalt da, i simulatorer. Vi har også et stort ligasystem, turneringssystem i Norge, som heter Telia-ligan. Og det jo da en serie hvor du både finner de som elitespillere, men også på en måte mer hobby e-sportutøvere, og også bedriftslag faktisk i e-sport. Og det har jo også vært mye snakk om å innlemme e-sport i OL. Det har jeg skrevet litt om på forskningsbloggen min, som ligger på forskning.no, hvor jeg også skriver litt mer sånn generelt om e-sportens utvikling og framvekst. Så, da det litt om formål og tilnærmingen ved dette prosjektet mitt. Her henter jeg selvfølgelig inspirasjon fra en film, fra en komedie, som kanskje en del av dere kjenner til, altså Salmer fra kjøkkenet. Som Øystein sa, så jeg jo antropolog, så min metodikk jo ofte det å være ute i felt, blant informanter, prøve å forstå en kultur innenfra. Riktig nok ikke norske menns kjøkkenvaner i etterkrigstiden, sånn som tilfellet var i denne filmen,
men mer å kunne være ute der det drives e-sport, enten om det på skoler, i idrettslag, på bibliotek, på turneringer, og så videre. Og så savnet jeg litt i litteraturen på feltet, altså beskrivelser av rett og slett folkene som driver med e-sport. Det er veldig mye trendrapporter som sier om økonomi og ulike sider av e-sport, men kanskje ikke så mye om spillernes egne erfaringer da, av de mulighetene og utfordringene som de møter i e-sport, som på en måte er min store overordnede problemstilling og undring når jeg går ut og undersøker dette. Men ja, grunnet korona så har det vært vanskelig å være så mye ute som jeg ønsket, men sammen med min kollega Niri Talberg, som dere har hørt tidligere i dag, så har vi så langt fått gjennomført et 20-talls intervjuer med både elever og lærere på videregående skoler og folkehøyskoler i landet som tilbyr e-sport da, i en eller annen form. Så det er jo primært mønstre og inntrykk fra disse intervjuene som jeg skal presentere for dere i dag. Kjønn har jo vært en viktig dimensjon så langt i foredragene, og kjønn er absolutt også en sentral dimensjon når det gjelder e-sport. For det har ikke vært like lett å finne jenter eller kvinner som informanter, men vi har fått snakket med i hvert fall tre jenter så langt da, som går på en e-sportlinje. Noe som gjør det veldig interessant også å undersøke kjønnsperspektivet innenfor e-sport. Og i intervjuene så snakker vi om veldig mye forskjellig. Vi snakker om deres vei inn i gaming, vi snakker om hvordan gamingen og spillingen deres har utviklet seg over tid, også deres første møte med e-sport, og hvordan de går fram for å bli gode i sine spill, og også omgivelsenes reaksjoner på spillingen deres, og selvsagt også hva slags planer og ambisjoner og aspirasjoner de har for spillingen. Så, dette blir jo da noen foreløpige inntrykk. Vi har foreløpig ikke fått gjort noen sånn veldig formelle analyser, så det er litt sånn, nå står vi midt oppi det, så det er noe med å prøve å heve blikket og prøve å si noe av hva som på en måte står ut i materialet så langt. Og da er spørsmålet som jeg skal prøve å belyse litt i dag, da, altså primært hvordan spillerne opplever omgivelsenes syn på e-sport. Og med omgivelsene så mener jeg både altså samfunnet og også på en måte foreldre. Så det blir litt sånn i bred forstand. Og da skal vi aller først se hvordan Isak, som gikk på første klasse videregående, hva han tenkte rundt dette spørsmålet. Så da spør vi, hvordan tenker du samfunnet i dag ser på e-sportutøvere? Og så svarer han. For de som er 30 år pluss, så blir de ikke sett på som sport. Ser du på de som er 25 år og under, så tipper jeg de ser på det som en sport. Og dem mellom 25 og 30 år har ikke en mening som oftest. Det er det jeg mener. Så for Isak og en god del andre informanter, så var alder og også generasjonsforskjeller en viktig faktor med tanke på det synet og den anerkjennelsen som de ga til e-sport som en sport. Og det gir jo absolutt mening også, fordi selvfølgelig mange yngre har jo blitt oppvokst, eller er oppvokst med gaming som en viktig del av barn- og ungdomskulturen. Mens for en god del eldre så er dette noe de ikke har førstehåndskjennskap til, og som derfor blir litt mer fjernt for dem da. Så kanskje vi får sende ut en questback etter seminaret for å se om denne aldershypotesen til Isak stemmer. Men det var også andre, bortsett fra Isak, som hadde ganske klare meninger om at samfunnet på en god del områder misforstår hva e-sport handler om. Og da skal vi se hva Ida har å si om saken. Ida gikk også på videregående, på andre trinn, hvis jeg ikke husker riktig. Jeg tror det er ganske vanlig og stereotypisk av folk å tenke at gamere bare sitter foran en PC og bare spiser en masse drittmat og sånn der. Og jeg hadde jo litt den tankegangen fra før jeg også, for det var jo sånn jeg tenkte om det. Det var sånn det ble fremstilt. Men etter at jeg begynte her, altså på skolen, så ble jeg helt sjokka over hvor mye det har å gjøre med både kosthold, trening, taktikker, og det er så mye mer. Det har gitt meg et helt annet syn på det.
Og igjen så oppsummerer eller uttrykker Ida en litt sånn delt oppfatning blant disse spillerne vi snakket med, at det en god del fordommer, og at det ofte går på at de bruker fryktelig mye tid på spillingen, og at de på en måte forsømmer eller ikke så fysisk aktive, at de ikke har et godt kosthold. Og dette jo Ida også åpen om selv, at hun hadde litt det synet inntil hun selv kom inn i e-sportmiljøet, og som hun sier, at hun ble sjokka over på en måte, de kravene og forventningene som stilles til deg som e-sportutøver. At det på en måte toppidrettsfokuset, sånn som man finner på andre toppidrettslinjer. Det jo ikke fryktelig mange år altså hvor skoler har hatt et e-sporttilbud. Så vi må spole tilbake til bare 2015, hvor de første både videregående skolene og folkehøyskolene i landet begynte å tilby det. Og da vi snakket med lærerne, så var det ofte en litt sånn trøblete inngang da, for å få solgt det inn, både på skolen, men også for omgivelsene. Og den ene læreren han nevnte at en del av lærerstaben mente at det var veldig problematisk at skolen skulle begynne å lære barna i drapsspill, som de hadde uttrykt det. Mens det var andre lærere som kanskje tenkte mer på at de trodde ikke at det ville være et behov da, for en sånn type linje, og at de ikke ville få nok søkere. Men på de fleste skoler da, som har lansert et e-sporttilbud, så har det ofte blitt søkerfavoritter, og på mange skoler har man kunnet fylle opp linjen opp til flere ganger. Da. Sånn i dag så er det vel kanskje rundt en tredjedel av i hvert fall folkehøyskoler som har en eller annen form for e-sporttilbud. Og lærerne også fortalte at en viktig del av det å selge inn e-sport i skole og utdanning var å koble det opp mot disse 21st century skills, som det heter, som på en måte blitt pekt på som fire viktige kompetanseformer som man tenker blir spesielt sentrale da, i morgendagens arbeidsmarked. Og det har jo da å gjøre med kommunikasjon, samarbeid, kritisk tenkning og kreativitet. Og dette jo noe man vet både fra erfaring, hvis man har spilt en del selv, men også fra forskning at mange spill altså både krever og noe du oppøver. Og i tillegg så ser man jo, altså parallelt med at det har dukket opp mer forskning, så har man jo sett at det har dukket opp mer positiv fokus rundt spill. Og blant annet Manpower har jo hatt en egen kampanje som heter Set Gaming på CV-en, hvor de oppfordrer unge og unge voksne som har spillerfaring for å se om det kan være mulig å på en måte overføre de ferdighetene og erfaringen de har fra spill, og inn på CV-en, på lik linje med politiske verv eller erfaring fra for eksempel frivillighetsarbeid. Så den anbefaler jeg absolutt å sjekke ut hvis dere mer interessert i måte, potensielle overføringsverdier. Kanskje dere har noe relevant spillerfaring selv også. Men både lærere og elever var jo på en måte enige om at det har vært en dreining mot at det har vært veldig mange sensasjonelle saker om gaming og e-sport i negativ forstand, altså at det stadig vekk dukker opp avisoverskrifter som kobler spilling mot avhengighet, aggresjon, vold, psykisk helse og så videre. Men etter hvert så har det kommet opp noen flere sensasjonelle i kanskje andre retningen som glorifiserer eller i hvert fall peker på kanskje det spektakulære da. Og Espen var en av de som mente at ja, en enkelt sak i media kunne ha veldig stor innflytelse på hvordan omgivelsene, og i dette tilfellet foreldre, kunne endre syn på e-sport. Da. Og han sier, når han som vant i Fortnite kom i nyhetene, så fikk alle foreldrene det med seg. Jeg vet at det var masse foreldre som ikke var så negative lenger. Når pengene kommer, kommer forståelsen. Det veldig ofte sånn. Det var også flere andre informanter som pekte på denne saken, og også en annen sak som har blitt delt mye, altså denne saken om gameren Mats, som også fikk folk til å kanskje nyansere blikkene sine på hva spilling er.
Men samtidig da, selv om det er en dreining mot kanskje større kulturell aksept, og at gaming har blitt mer stuerent, da, så er det ganske mange av elevene som følte at omgivelsen ikke helt forsto eller godtok alle de timene som de hadde investert i spillingen. Og blant dem var Knut, som også var en videregående elev. Så når vi spør om det er noen som har reagert på hans spilling, så svarer han umiddelbart «Å ja». Hvis jeg sier antall timer jeg har på spillet, så sier folk gjerne «Wow». Men det er ikke stor forskjell på det og en som spiller fotball eller håndball. Det er bare det at jeg faktisk teller de timene jeg har in-game, altså den tiden han spiller. Og det gjør jo ikke folk som er på fotballbanen. De kan si at «Jeg har spilt fotball i 7 år». Men jeg har også gjort det i tillegg til at jeg har spilt e-sport på en måte. Og min mor og far synes kanskje jeg bruker litt mye tid på det da. Det er liksom treninger hver dag, men hvis ambisjonen er å bli best, da kan jeg ikke ta en dag pause. For da er jeg plutselig helt ute av rytmen, og da er jeg helt ute. Og Knut tilhører jo den gruppen av informanter som vi snakket med, som var fryktelig ambisiøs med tanke på sin egen spilling. Og han hadde satt seg noen klare mål om å kunne slå igjennom sammen med sitt lag, da, som konkurrerte i League of Legends. Og han var veldig refleksiv i sin egen læring, og han hadde en veldig sånn detaljert tidsplan og hvilke deler av spillet han ønsket å forbedre i løpet av en uke. Men både her og andre steder i intervjuet så er det tydelig at han opplever et slags krysspress, da. Altså at han står i en slags skvis mellom de forventningene og kravene som han både stilles overfor av medspillerne sine og de som han retter mot seg selv, og på den andre siden, altså foreldrene som står utenfor, og kanskje tenker at han ikke er nok ute på andre sosiale arenaer, og som kanskje mener at han har gått litt for all in da, i spillingen. For det var et veldig tydelig trekk, det tror jeg nesten alle informanter var inne om, da vi snakket om, om de følte at omgivelsene hadde reagert på spillingen deres. Da var det mange som kom inn på at de ofte kunne underrapportere eller nedtone den posisjonen og plassen som spillingen hadde i livet. Og først er det da Morten som uttrykker, han var da på folkehøyskole. Han sier, jeg har løyet om hvor mye tid jeg har brukt på spilling flere ganger. Jeg liker ikke at folk dømmer meg for at jeg bruker for mye tid. Vi har også Trond, som er inne på noe av det samme. Det er ikke nødvendigvis sånn at det å gå rundt og si at jeg har 6000 timer i dette spillet her, er en særlig fin sjekkereplikk da. Så akkurat i det scenariet der, så ville jeg nok sagt det på en annen måte. Da hadde jeg heller dratt frem. Jeg driver med toppidrett. Jeg spiller e-sport, liksom. Jeg hadde nok ikke satt et tall der, da, for å si det sånn. Så her har vi to varianter, da, men på en måte hvor det handler om at du føler et slags behov for å underrapportere, i hvert fall i tilfelle med Morten, altså for å unngå stigma og blikk, som han også forteller om senere, fordi han bruker av og til kanskje 5, 6, 7 timer på spillet, men han opplever at omgivelsene reagerer da, med negative holdninger, eller på en annen måte, da, som tyder på at de ikke helt anerkjenner den jobben han gjør. Og for Trond så er det jo mer at han underkommuniserer e-sportdelen, og heller tenker at det er sånn, sjekkesetting vil være mer hensiktsmessig å betone altså at han driver med toppidrett, og ikke nødvendigvis at det er gaming det handler om. Så det er ikke nødvendigvis en sånn at han kan veksle inn de spiltimene i popularitets- og attraktivitetspoeng. Vi snakket jo også mye om altså, hvordan omgivelsene reagerte da det ble klart at de hadde søkt seg inn og kom inn på en e-sportlinje. Og her er det da Knut som vi snakker med. Men da du startet på e-sportlinjen, hvordan reagerte omgivelsene dine på det da? Og da svarer Knut,
Pappa var ikke veldig fan, så da jeg fikk beskjed av han, hvis du skal gjøre det her, så får du faen meg gjøre det ordentlig. Og det jo det jeg gjør da. Jeg satser, og de støtter meg uansett, og det jeg veldig glad for. Men de ikke nødvendigvis veldig positive, men de støtter meg uansett. Og det skal sies, det var et veldig generelt trekk at informanten vi snakket med, de opplevde jo foreldrene sine støttende, men akkurat på spilldelen da, og e-sportdelen så følte de kanskje at foreldrene var litt fraværende. Og flere av elevene hadde også hatt samtaler med foreldrene sine rundt valget av å gå på e-sportlinje. Og en del av de som for eksempel gikk på folkehøyskole, de hadde på en måte inngått en slags avtale med seg selv og foreldrene om at nå skulle de få ett år til å liksom få se både hva det går ut på og kanskje se også hva slags muligheter som ligger der, og at man da etterkant tar en vurdering om dette er noe å satse på videre. Men samtidig da, både for elevene selv, men også for foreldrene, så ble det jo kanskje, altså gamingen kom litt mer inn i noen konkrete rammer da, da de kom inn på et skoleløp. Og mange foreldre syntes jo det ble lettere på en måte å akseptere når man på en måte kombinerer hobbyen eller lidenskapen inn i et studieforløp som også gir selvfølgelig generell studiekompetanse. Og det var også mange elever selv som sa at de, før de startet på e-sportlinje, så pleide de å spille mer, og de tenkte kanskje at, satt på spissen, at det var mengdetrening som gjaldt, men de fikk en helt annen tankegang rundt det da de startet på e-sportlinjene, og ble mye mer bevisst på det som Niri var inne på tidligere, altså betydningen av fysisk aktivitet, søvn, ta pauser, mental helse, og mange andre ting da. Så det tydet på at de fleste svarte jo eksplisitt på det, at de absolutt ikke angret på at de hadde tatt dette valget. Og selvfølgelig også at det ga et sosialt fellesskap ved å være en del av et kollektiv da, rundt en delt lidenskap. Ja, jeg tenkte jeg skulle holdt på å si, starte avslutningen med å bare vise til et sitat som jeg synes er veldig interessant, og som kan være relevant og på en måte se om det er like aktuelt i dag. For å være en teknologiprofessor som heter Tom Chatfields, som i 2015 skrev at, dette er jo da min oversettelse, kløften mellom dem som vet og dem som ikke vet hvordan det er å spille dataspill, er i dag en av de mest beskrivende kulturelle skillene. Og det tenker jeg er, ja, det er et begrep som både stemmer ganske godt over våre første inntrykk av det materialet vi har i dag. For vi, både når vi vender blikket mot altså fremstillingene av e-sport og gaming i litt mer bred forstand, så er det jo ofte det sensasjonelle i en av retningene, enten det potensielle negative eller det potensielt positive eller ja, det glorifiserte bildet da. Og når det gjelder foreldrene, jeg har jo vært litt inne på det, men det var en god del verdikonflikter da disse spillerne snakket om hvordan gamingen og spillingen deres hadde utviklet seg over tid. Og da er det jo denne gjengangeren som vi også ser når vi jobber med vanlige hobbygamere, en bekymring rundt spesielt tidsbruk da, og mange sa at de hadde tidsbestemte avtaler eller regler for hvor lenge de fikk spille. En annen forsker som har forsket på dataspill, Jo Helle Valle, beskriver jo på en måte, det tenker jeg er et ganske godt bilde, at i mange hjem så føles det ut som spill eller teknologi blir en slags trojansk hest som kommer inn i hjemmet, og så når det på en måte åpner seg, så er det kaos. Og det handler på en måte om å temme teknologien da, til noe som er sosialt akseptabelt. Få opp de siste punktene her også. Og samtidig som vi også har sett litt, så er det jo de fleste elevene ga jo ganske tydelig uttrykk for at de opplevde foreldrene sine som
støttende på de fleste andre områder i livet, at de hadde et godt forhold. Men akkurat på spildelen så var det jo lite involvering da, fra deres side, og spesielt i opplevelser og prestasjoner som de hadde på e-sportarenaen. Og vi har jo også hørt tidligere når vi har vært på skolebesøk, at det kan være ungdom som er blant landets beste, eller har vunnet turneringer, eller virkelig hevder seg, men hvor foreldrene på en måte ikke vet om det da. Og det er jo både trist og dumt åpenbart, for altså i spillingen så opplever jo elevene og spillere generelt mye positivt og negativt, men det kan jo være problematisk når de på en måte ikke får snakket om disse opplevelsene på lik linje som de får gjort med for eksempel fotball eller langrenn eller andre sports- og idrettsgrener. Så det, ikke at de sa det eksplisivt, men det tenker jeg kanskje var et savn for noen da, at de opplevde foreldrene sine som mer sånn følelsesmessig engasjerte og på banen på e-sportarenaen. Jeg tror jeg går inn for landing der, og så kaller jeg opp Øystein, som kanskje har noen betraktninger eller spørsmål. Det har jeg, vet du. Ja, det her er jo veldig, det her er jo et veldig spennende tema. Nå er det sånn at jeg sa jo i starten i dag at vårt liksom, oppdrag fra helsedirektorat eller, ikke sant, er jo å jobbe med problematisk dataspilling. Mm. Og så tenker jeg, hva har noe liksom, dette med det å gjøre? Har du noen refleksjoner rundt det? Ja, det er et godt spørsmål, og det tenkte jeg også da jeg startet å jobbe her for 7 år siden, at oppdraget ville gå mye rundt, eller handle mye om å reise rundt og liksom formidle om potensielle negative sider. Men så er det jo noe med at forskningen viser jo at det er en liten del av spillere som har et krevende, eller behandlingskrevende, eller problematisk forhold til spillingen. Så jeg opplever jo som regel at vi er like mye ute og prøver å få spesielt voksenpersoner da, til å reflektere litt over egne holdninger. For ofte er det litt som jeg var inne på, verdikonflikter som kan ligge i bunn da. Så det ved å på en måte få en bedre dialog rundt spillingen, så kan det ofte være nok da, i stedet for at man bare peker på spillingen og ser på den isolert, som av og til hender. Mm. For det er jo, som du sier, Stian, det er jo noe vi har erfart alle vi som jobber på Kursus, og sikkert veldig mange andre også, at fokus på liksom nyansert informasjon har vært veldig viktig. At det er veldig så viktig å si for noe, unngå unødvendige konflikter. Mm. Så det selvfølgelig er like viktig å klare å ta tak i de sakene og de tilfellene hvor selvfølgelig det kan være behov for hjelp. Kanskje også altså, for spesialisthelsetjeneste eller annen type helsehjelp. Mm. Så det er jo dette her et veldig godt eksempel på, at det her med å klare å nyansere det. Fordi at det er nok sånn at du sa også ordet verdikonflikter. Mm. Det er liksom lett for foreldre å tenke at det å spille dataspill er som liksom, det er ikke like verdifullt da, som å spille sjakk, eller lese en bok, eller spille et instrument, eller selvfølgelig idrett, som på en måte er liksom sånn gullstandarden man kan ses på da. Jeg er helt enig i det, og det er jo åpenbart et slags kulturelt hierarki da, hvor man tenker at noen aktiviteter, idretter, er mer høyverdige og dannende og potensielt positive enn andre da. Og e-sport har nok begynt ganske langt nede på rangstigen, men jeg tenker at ja, bare i løpet av de årene som jeg har vært panorert over nå, så har det jo skjedd en dreining, og jeg tipper i løpet av noen år så har man nok litt mer forståelse og anerkjennelse for at dette også er toppidrett da. For det er det noe jeg sitter igjen med, så er det en veldig respekt for den, ja, de ferdighetene og altså den dedikasjonen da, som de har. Jeg har ikke noe mindre respekt for dem enn toppidrettsutøvere på andre arenaer. Nei, og så tenker jeg at det du egentlig også beskriver er jo, for min egen del da, jeg gikk jo på idrettslinje da jeg gikk på videregående. Ikke fordi jeg trodde jeg skulle bli noen verdensmester, men fordi at jeg kunne kombinere, sier for noe, utdanning sier for noe, en av de viktigste interessene mine. Det er det du også på en måte beskriver at e-sport kan være. Ja, definitivt. Og det er jo ikke alle som på en måte hadde
hva skal man si, aspirasjoner eller tanker om at de skulle bli den neste, ja, Nirox da, som vant Fortnite-VM. Men som du sier da, det var vel så mye å på en måte kanskje få litt mer økt forankring i skolen og liksom være en del av et fellesskap rundt din ja, kjerneinteresse da. Så de, mange nevnte også for eksempel å kunne jobbe med spillutvikling, streaming eller andre områder av spill da, og at de tenkte dette hadde overføringsverdi på masse annet. Mm. Du jo helt i starten av ditt postdoktorprosjekt. Ja. Så her tipper jeg at vi kommer til å høre mer etter hvert. Så kanskje også legge til at du har jo din egen lille blogg. Ikke liten, du har en egen blogg. Jeg har det. På forskning.no. Hva Absolutt. Heter den? Den heter Ekstra Liv. Ja, så. Det gjør den, så der, nå har jeg litt press på meg, siden du, både jeg og du sa det, så nå får jeg begynne å bli litt flinkere til å følge den opp. Ja. Så da, følg med fremover. Nå blir det daglig innlegg. Mm. Sjekk ut den, og så takk, Stian. Utviklet metaspillet som en ny læringsressurs til å fylle vårt samfunnsoppdrag med å øke kunnskapen om penger og dataspill. Ja, og her målgruppen bred altså. Vi tenker dette et spill som passer for alle som ønsker å lære litt mer om både penger og dataspill. Og så jo et mål også at man gjør det på en morsom måte da. Altså at man lærer om spill ved å spille. Hei igjen, da skal vi ha en ny gjest, hvor dagens andre gjest, og det Turi Reiten Finserås, som postdoktor ved Folkehelseinstituttet. Turi utdannet psykolog og har en doktorgrad som handler om dataspillavhengighet. I doktorgraden så fokuserte Turi på hvordan vi kan måle dataspillavhengighet, belønningsmekanismer i spill, og hvordan foreldre regulerer barnas dataspilling. I sin nåværende jobb ved Folkehelseinstituttet forsker hun på sosiale medier og mental helse hos ungdom. Tittelen på Turi sin presentasjon dataspill. Når blir det problematisk, og hvordan kan man regulere? Vær så god, Turi. Hei, jeg heter Turi Reiten Finserås, utdannet psykolog og har en doktorgrad som handler om dataspillavhengighet. I denne presentasjonen så skal jeg snakke om noe av det jeg jobber med i doktorgraden. Første del kommer det å handle om når man tenker at dataspilling blir problematisk, eller hvordan man kan vite at det problematisk. Her har man tenkt litt forskjellig fra man begynte å forske på det her. Og det fortsatt ikke full enighet om hva dataspillavhengighet egentlig eller hvordan man skal finne ut hvem som har problemer. Men jeg håper at dere gjennom denne presentasjonen vil bli litt klokere angående hva som ikke nødvendigvis indikerer problemer, og hva man bør tolke litt mer forsiktig når man skal vurdere hvem som har problemer. I andre del så kommer jeg til å si litt om hva forskningen sier om foreldrene sin regulering av dataspillinga til ungene sine. Altså, hva gjør foreldre for å påvirke barns bruk av dataspill, og vet vi hva som fungerer og ikke? Dataspill begynte å bli populært allerede på 70-tallet. Og da tok det ikke lang tid før det kom kritikk om at dette var farlig, og at det kunne føre til en rekke negative konsekvenser. Dette er ikke en uvanlig reaksjon når noe nytt kommer. Det var også veldig mange negative reaksjoner når TV-en kom. Da var man blant annet redd for at ungene skulle bli så opptatt av TV-en, at de ville glemme å gjøre lekser, og at de aldri kom til å være ute i frisk luft. Så gikk det litt tid, og man så at det gikk greit, og kritikken roet seg litt. Men så kom farge-TV, og den samme kritikken og bekymringene ble gjentatt.
Før TV så var det radio man var bekymret for. Og nå nylig så har vi blitt redd for mobilbruk og sosiale medier. Så når det kommer noe nytt har vi en tendens til å bli litt bekymret for hva det her kan gjøre med oss. Og så roer vi oss litt. Når vi har blitt mer vant til det nye, og finner ut at det kanskje ikke var så farlig likevel. Når det gjelder dataspill, så har det for eksempel begynt å bli mer og mer fokus på de positive effektene av spill. Men her har det også etter hvert kommet en del forskning som viser at dataspilling i noen tilfeller kan føre til en del negative konsekvenser. Denne mengden bevis har blitt såpass omfattende at dataspillavhengighet har blitt inkludert som en diagnose i diagnosesystemet ICD-11 og som en tentativ diagnose i DSM-5. Det skal ganske mye til for et sånt fenomen blir innlemmet som en diagnose. For eksempel så er det forsket på en del flere foreslåtte avhengigheter, sånn som shopping, mobilbruk og sosiale medier. Men bevisene for at dette er skadelig er enda ikke sterkt nok til at det har blitt inkludert i diagnosesystemet. Det er også noen som mener at dataspillavhengighet ikke burde ha vært en diagnose. Noen mener dette vil skape stigma rundt spillere. Andre mener at vi ikke har nok forskning på dette til å vite at det ikke bare er et symptom på andre lidelser. Men den andre siden igjen mener at det er godt bevist gjennom studier over tid at dette ikke kun er en konsekvens av andre lidelser, og at diagnosen bør være der slik at de som trenger hjelp har rett på behandling. Men hvordan identifiserer vi da hvem som har problemer med dataspilling? Det har vært en del uenighet om hvordan man skal måle hvem som har problemer med dataspill. Noe som kanskje også har vært med på at tallene på hvem som har problemer har variert ganske kraftig, fra 0,6% og opp til 50%. Men selv om 50% har blitt rapportert, så finner de fleste studier et mye lavere antall problematiske spillere, som for eksempel en nylig norsk populasjonsstudie som fant at 0,9% hadde dataspillavhengighet. Studier viser også at det er flest personer med dataspillavhengighet blant dem i sen ungdomsalder og unge voksne. Mens blant barn, dem i tidlig ungdomsalder, voksne og eldre, så er det færre som blir kategorisert som dataspillavhengig. Man ser også at det er mange flere menn enn kvinner som får dataspillavhengighet. Risikofaktoren for å bli dataspillavhengig er faktisk opp til 2 ganger høyere for menn. Forskjellen i disse tallene kan da forklares av hvordan aldersgrupper man har studert, eller det kan være faktiske forskjeller i ulike kulturer. Men mye av forskjellene kan også forklares med at ulike forskningsgrupper har brukt ulike metoder for å måle dataspillavhengighet. Diagnosene har kommet relativt nylig, men tidligere så tenkte man for eksempel at de som brukte mest tid på dataspill var de som hadde problemer med det, og de som ville få negative konsekvenser på grunn av spillingen sin. Men så fant man ut at ikke alle de som brukte mye tid på spilling fikk problemer på grunn av spillingen. Så ved at man brukte denne metoden, så hadde man da overidentifisert personer med dataspillavhengighet. Dette ble vist i en case-studie av 2 menn som spilte dataspill. Begge to kunne bruke opp til 14 timer hver dag på spill. Og det er jo relativt mye. Jeremy var gift, han hadde 2 barn og jobb. Han følte selv at spillingen var et problem for han. Forholdet hans hadde blitt dårligere, han tilbrakte lite tid med ungene sine, og så sykemeldte han seg ofte fra jobb, for at han kunne få spille dataspill i stedet. Imens var Dave arbeidsløs og single. Han følte ikke at dataspill var noe problem for han. Han sa at dataspill hadde en veldig positiv innflytelse på livet sitt, og at det meste av det sosiale livet hans var online i spillet. Så for Dave gikk det ikke ut over livet hans at han brukte så mye tid på spillingen, fordi det ikke gikk utover andre områder av livet hans.
Så konteksten har ganske stor betydning, og dermed så vil ikke tid brukt på spill i seg selv si oss nå om hvem som er avhengig og ikke. Noe annet man tidligere gjorde for å måle dataspillavhengighet var å bruke kriteriene man brukte for å måle gamblingavhengighet eller pengespillavhengighet. Fordi man tenkte at dette var ganske likt dataspill. Man bytte bare ut ordet gambling med dataspill. Men så ble det poengtert at det er vesentlige forskjeller mellom dataspill og gambling. For eksempel så kan et spørsmål som måler gamblingavhengighet være: krangler du med familien din om gamblingvanene dine? Noe som er forståelig er at det kan være et tegn på problemer med gambling. Men det å krangle med familien om gamingvanene, det kan regnes som å være mer normalt. Derfor fant man ut at denne metoden også overidentifiserte folk som var dataspillavhengige. Så var det mange måleinstrumenter som ikke brukte gamblingskalaen direkte, men de brukte fortsatt mange av de samme kriteriene, fordi man tenkte at man kunne bli avhengig av gambling og dataspill, på samme måte som man kunne bli avhengig av substanser. Derav navnet dataspillavhengighet, som fortsatt brukes en del på norsk. En teoretisk modell som kalles komponentmodellen for avhengighet har foreslått at atferd og substansavhengighet er ganske lik, og at de består av de samme 6 komponentene. Og modellen sier at hvordan som helst atferd som kan føre til de her 6 komponentene kan være en avhengighet. De her komponentene har blitt mye brukt i måleinstrumenter for ulike avhengigheter, og de blir fortsatt veldig mye brukt. Og dem er toleranse, som betyr at du må spille mer og mer for å få samme effekt, eller kjøpe mer dataspillutstyr, eller spille mer spennende spill. Flukt, som handler om at man spiller dataspill for å unnslippe problemer i livet, eller spiller for å unnslippe negative tanker og følelser. Overoppdatert, som betyr at dataspill blir det viktigste i livet ditt. Dataspilling vil da være det du bruker mest tid på, og det vil være det som opptar tankene dine. Tilbakefall betyr at man har sluttet med dataspill en stund, eller redusert spillingen en periode, men så begynner man på igjen med samme intensitet eller mengde som før. Abstinenser, som er de psykologiske eller fysiologiske effektene man får hvis man slutter med eller reduserer spillingen sin. Og det siste komponentet, det handler om konflikter som kan oppstå mellom den som er avhengig og folk rundt personen, eller det kan oppstå i personen selv. Så man kan for eksempel krangle med andre om dataspillingen sin, kanskje fordi andre synes man bruker for mye tid på spillingen og for lite tid på dem. Ellers kan man kjenne på indre konflikt. Kanskje man selv har lyst til å spille mindre, men ikke klarer å redusere det. Komponentmodellen har fått litt kritikk. Kritikerne sier at hvis man bruker denne modellen på hvordan som helst atferd, så vil mange ulike atferder kunne blitt sett på som mulige avhengigheter. Og det er flere typer atferdsavhengigheter som har blitt foreslått, sånn som for eksempel å sole seg, dans, eller å gå for å få spådd fremtiden. Komponentmodellen har også fått kritikk spesifikt i dataspillavhengighet, hvor en forsker fant ut at noen av kriteriene fra denne modellen kun sa noe om at du var engasjert i dataspillingen, men ikke målt om man var avhengig. Den forskeren het Charlton, og han gjorde en faktoranalyse på komponentmodellen for avhengighet. Analysen viste at komponentmodellen kunne bli delt inn i 2 grupper. Toleranse, flukt, og kognitiv overoppdatert, målt om man var engasjert i dataspilling, men ikke avhengig.
mens det var bare overoppdatert i atferden, tilbakefall, abstinenser og konflikt som var symptomer på avhengighet. Og dette kalles den kategoriske tilnærmingen til dataspillavhengighet. Charlton mente at en engasjert spiller kunne bruke like mye tid på dataspill som en med dataspillavhengighet, uten at dette ville skape problemer for ham. I tillegg så ville en engasjert spiller like å spille dataspill, mens en med dataspillavhengighet ville føle at han måtte spille. Dave fra Casus-studiet kunne for eksempel vært en engasjert spiller. Og det er flere studier som støtter denne inndelingen og forskjellen mellom engasjerte og avhengige spillere. Så alt dette lå i bunnen før diagnosen for dataspillavhengighet ble introdusert. Etter at den tentative diagnosen i DSM-5 kom, så er det flere forskningsmiljøer som har tatt utgangspunkt i de foreslåtte kriteriene for denne når de skal måle dataspillavhengighet. Diagnosen heter Internet Gaming Disorder, men DSM-5 spesifiserer at det ikke trenger å handle om spill på internett. Diagnosen kan også brukes for spill offline. Og som dere ser, så er det 9 kriterier i diagnosen. Og DSM-5 sier at man må bekrefte minst 5 av disse kriteriene for å få diagnosen. Som dere ser, så omhandler de første 5 kriteriene det samme som de i komponentmodellen, som dere husker jeg skulle beskrive alle avhengigheter. Konfliktkriteriet er bort, men de 4 siste kriteriene i DSM-5-diagnosen kan reflektere konfliktkriteriet i komponentmodellen. I motsetning til den kategoriske modellen går den nye diagnosen i DSM-5 utifra at alle kriteriene tillegges lik vekt. Man må oppfylle 5 kriterier for å få diagnosen, og det kan være hvordan som helst av de 9 kriteriene. Så ifølge DSM-5-diagnosen så vil alle kriteriene måle det samme, altså dataspillavhengighet. Mens den kategoriske modellen mener at noen av disse kriteriene kun måler om du er en engasjert spiller. Men det er ikke sånn at diagnosen i DSM-5 hevder at det ikke finnes engasjerte spillere. Det mener bare at hvis man bruker disse 9 kriteriene og har en cut-off på 5 av kriteriene, så vil man finne kun dem som er dataspillavhengige. De hevder også at en cut-off på 5 kriterier er ganske strengt, og at det er mer sannsynlig at de kommer til å ekskludere noen dataspillavhengige ved at de bruker denne metoden. Flere studier har brukt kriteriene fra DSM-diagnosen for å lage skala for å måle dataspillavhengighet i forskning. De har funnet ut at diagnosekriteriene i DSM-5 fungerer godt som skala, og at 5 kriterier er en god cut-off for å få diagnosen. Men samtidig så har mange av disse studiene funnet noen forskjeller i hvor god de ulike kriteriene er til å predikere dataspillavhengighet. Hvis vi ser på 3 studier som har sjekket de nye diagnosekriteriene i forskning på ungdom, så finner de at disse kriteriene er spesielt god på å predikere dataspillavhengighet, og de finner at disse kriteriene er spesielt dårlige. Alle 3 finner at fluktkriteriet er dårlig til å predikere dataspillavhengighet. Dette kriteriet handler om at man bruker spillinga som en måte å unngå negative følelser eller tanker på. Og dette kriteriet er som regel inkludert i alle avhengigheter. Så om man er avhengig av alkohol, vil man gjerne drikke for å redusere negative tanker og følelser. Eller om man er avhengig av gambling, så vil man spille pengespill for å redusere negative tanker eller følelser. Så avhengigheten blir på en måte mestringsstrategien din. Å bruke noe sånt som mestringsstrategi vil ikke nødvendigvis løse noe, men det kan fungere som en midlertidig distraksjon.
Men om du stadig vekt drikker alkohol eller spiller pengespill som mestringsstrategi, vil det også kunne ha innvirkning på helsen din eller økonomi. Og det kan da igjen føre til enda flere negative tanker eller følelser, som da vil skape en ond sirkel. Men dataspilling vil ikke ha den samme direkte negative effekten ved at det går ut over helsa di eller økonomien din. Hvis dataspill er en hobby for deg, og er noe som gjør deg glad, kan det faktisk være positivt å bruke det for å unnslippe negative tanker og følelser. Så ja, det kan være noe man gjør hvis man er avhengig av dataspill, men det kan også være noe man gjør om man er veldig engasjert i dataspill. Så derfor så bør man være forsiktig med hvordan man tolker akkurat dette kriteriet. Et annet kriterie som er omdiskutert er toleransekriteriet. Av tre studier fant to at dette kriteriet fungerer godt for å predikere dataspillavhengighet. I en av artiklene i doktorgraden min så sjekket vi også kriteriene i den nye DSM-5-diagnosen, og der fant vi litt blandet resultater for toleransekriteriet. Vi sjekket om skalaen fungerte like godt for jenter og gutter, og der fant vi en forskjell. Skalaen og alle kriteriene fungerte godt for jenter, men ikke for gutter. Resultatet for gutter viste at toleransekriteriet ikke målte det samme som de andre kriteriene. Så hvorfor det? Vi har egentlig ikke noe konkret svar på det. Det vi vet er at det er noen kjønnsforskjeller når det gjelder dataspilling. Gutter spiller generelt mer dataspill enn jenter, og de har lengre økter. Det er også noen forskjeller i hvilken type spill de spiller, der gutter spiller mer av de spillene som man ofte er knyttet til avhengighet. Og generelt så har det vært en del kritikk mot toleransekriteriet når det gjelder dataspillavhengighet. Dere husker kanskje at i den kategoriske modellen så ble dette kriteriet regnet som et mål om man var en engasjert spiller, men ikke avhengig. Andre mener at toleranse måler avhengighet, men at det ikke bare handler om at man må spille mer, men om man spiller mer og mer spennende spill, eller kjøper mer og mer utstyr for å spille. En studie på toleranse viste at deltakerne ikke rapporterte at de trengte mer tid på å spille, men at de heller trengte mer komplekse historier og status i spillet. Så en forklaring på kjønnsforskjellen vi fant for toleranse, det kan være at jenter og gutter uttrykker toleranse ulikt. Men vi vet fortsatt ikke helt sikkert. Så selv om vi har kommet et stykke lenger, er det fortsatt ganske mye usikkerhet rundt hva dataspillavhengighet egentlig består av. Men vi ønsker jo først og fremst at det ikke skal gå så langt at man får denne diagnosen. Så hvordan kan foreldre forhindre at ungene får problemer med dataspill? Det er ikke så lett for foreldre å vite hva de bør gjøre når de stadig må forholde seg til nye konsepter, sånn som dataspill. Sånn som i dette eksempelet, der foreldrene ikke lot sønnen få spille voldelige spill med høy aldersgrense, noe som førte til at sønnen ikke kunne spille med vennene sine, fordi vennene hennes spilte de her voldelige spillene. Så hva ville egentlig vært viktig her? Vi vil jo at ungene skal ha sunne vaner og ta med seg sunne vaner inn i voksenlivet, og når det gjelder dataspill. Og dataspill kan inneholde en del elementer som man helst ikke vil at ungene skal bli utsatt for før de er gamle nok. For eksempel vil flere dataspill gi mulighet til å snakke med anonyme fremmede. Noen dataspill lar deg bruke penger i spillet, og det kan være en del reklame i dataspill. Så derfor bør man som foreldre på en eller annen måte regulere denne oppførselen. Når vi snakker om regulering, så mener vi noe mer enn å bare vite hva ungen din holder på med. Regulering viser til aktive strategier man bruker for å påvirke ungene sin oppførsel. Og i dataspillforskning så har man typisk sett på tre ulike reguleringsstrategier som foreldre kan bruke. Den første er restriktiv regulering, og den handler om å kontrollere eller sette regler for ungene sin dataspilling. Det kan for eksempel handle om når de får lov til å spille, hvor mye de får spille, eller hva slags spill de får spille.
Aktiv regulering er at foreldrene snakker med ungene sine om innholdet i dataspill, eller diskuterer det. Den kan for eksempel peke ut hva som er bra i spill, hva som er dårlig, forklare hva som skjer, eller den kan forklare forskjellen på virkelighet og fantasi. Men samspilling er når foreldre spiller med ungene sine, enten på deres initiativ eller fordi ungene ber om det. Og da kan foreldrene for eksempel vise ungene hvordan man spiller, eller de kan modellere god spilloppførsel. Så ved samspilling så får man mulighet til å gjøre noe med ungen sin, samtidig som man kan få innsyn i hvilken type spill som ungen spiller. Men det er jo ikke alle spill som det er mulig å spille flere på, så det kan begrense denne reguleringsstrategien nå. Man kan så klart bruke alle de her reguleringsstrategiene, og man kan bruke noen av dem samtidig. For eksempel så kan det jo være naturlig å kommentere innholdet i spillet mens man spiller med ungen. Altså, da bruk aktiv regulering samtidig som man bruker samspill. Så fungerer det for foreldre å regulere ungene sin dataspilling? Det korte svaret er ja. Regulering fungerer. Hvis man ikke regulerer dataspilling av noen ting, så kan det faktisk føre til problematisk spilleatferd til barnet. Samtidig så vil foreldrene sin regulering fungere dårligere jo eldre ungen blir. Og det gir jo mening, for når ungene blir eldre, så får de mer behov for å rive seg løs fra foreldrene og klare seg mer på egen hånd. Jo eldre de blir, jo mindre vil de høre på foreldrene, og de vil i større grad bli påvirket av vennene sine i stedet. Men hva om man da bare regulert enda mer enn før, satt enda flere regler og fortalt dem enda mer om hvor farlig dataspill kan være? Kunne det hatt noen effekt? Det kunne faktisk gjort vondt verre. Det kan føre til noe som vi kaller forbudt frukt-fenomenet. Altså at det som er forbudt er mer spennende, og man får mer lyst til å gjøre det. Så for mye regulering kan igjen føre til problematisk spilleatferd til barnet. Effekten av regulering blir også påvirket av hvilken type medie det gjelder. Foreldrene sin regulering av TV og internett har bedre effekt enn for dataspill og sosiale medier. Vi vet ikke grunnen, men det kan jo handle om at foreldre i dag har mer kunnskap om internett og TV, mens ungene er mer ekspertene på dataspill og sosiale medier. Så siden ungene vet at foreldre ikke kan så mye om det, så tar de heller ikke reguleringen av dataspill like seriøst som de gjør med TV og internett. Men regulering av dataspill fungerer, selv om det ikke fungerer like godt som andre ting. Det er også noen forskjeller i hvor god de spesifikke reguleringsstrategiene er til å påvirke om barnet får problemer med dataspilling. Aktiv regulering og samspilling har vist seg å være mer effektivt i å forhindre at barna får problemer med dataspilling enn restriktiv regulering har. Men når det gjelder TV og internett, så ser det derimot ut som om restriktiv regulering fungerer på hvor mye tid ungen bruker på mediet. Grunnen til at dette ikke gjelder for dataspilling kan igjen handle om at foreldre har mindre kunnskap om dette, og at ungene da i mindre grad er villige til å høre på dem. Mens på aktiv regulering så vil ungen i større grad kanskje få være med på samtalen og fortelle om sin kunnskap i tillegg. Og hvis foreldrene i tillegg spiller med barnet, så kan kanskje barnet få mer inntrykk av at foreldrene har mer peiling på hva dataspill er og hva det inneholder. Men det er ikke bare hvilken type reguleringsstrategi man bruker som har betydning. Noen studier har vist at hvordan man gjennomfører de ulike reguleringsstrategiene påvirker hvor effektive de er. De her studiene har sett på restriktiv og aktiv regulering. Og de har funnet ut at foreldre kan bruke de her strategiene på en kontrollerende måte, eller det de kaller en autonomistøttende måte. Med en kontrollerende stil så vil man i større grad tvinge ungen til å overholde reglene eller forsøke å tvinge på sine holdninger på ungen.
For eksempel ved at man bruker straff eller trusler. Mens når man er autonomistøttende, så vil man vise ungen at deres mening også teller. Man vil kanskje forklare hvorfor man har satt visse regler, i stedet for å bare fortelle hva de er. Eller man vil høre ungens perspektiv og diskutere med ungen. Eller kanskje er ungen flere valg, og i større grad prøve å komme frem til en enighet sammen. Studier på dette har vist at måten man bruker restriktiv og aktiv regulering på er viktigere enn hvor mye man regulerer. Så en autonomistøttende stil på reguleringen er mer effektivt enn en kontrollerende stil. Mens en kontrollerende stil i større grad kan føre til forbudt fruktfenomenet. Altså at det som er forbudt er mer spennende og man får mer lyst til å gjøre det. Man har også sett at foreldre med en negativ holdning til dataspill har en mer kontrollerende stil på reguleringen sin. Og negative holdninger til dataspill viser seg å øke med alder, altså at eldre generasjoner viser mer negative holdninger. Så dette kan jo handle om at de har mindre egen erfaring med å spille, mer skepsis til den nye teknologien, eller generelt mindre kunnskap om det. Hva kjennetegner så foreldre sin bruk av reguleringsstrategier for dataspill i Norge? Det var det vi undersøkte i en studie som ble gjennomført i 2015. Vi fant foreldre i Norge som hadde unger mellom 8 og 12 år, og vi brukte en spørreskjemaundersøkelse for å finne ut om det var noen forskjeller i bruk av de tre reguleringsstrategiene. Vi spurte blant annet om hvor mange søsken ungen hadde, om bosituasjon, for eksempel bodde med begge foreldrene eller bare en, hvordan utdannelse hadde foreldrene, og hvor mye tid brukte ungen på spill, dataspill. Vi fant ut at foreldrene brukte mindre restriktiv regulering ettersom ungene ble eldre. Som er bra, for som vi vet har regulering også mindre effekt ettersom ungene blir eldre. Og for mye regulering kan ha motsatt effekt. Altså at det kan føre til mer problematisk spilling. Så det virker som norske foreldre gir ungene litt mer frihet jo eldre de blir, og når det gjelder regler for dataspilling. Men det var ingen signifikant forskjell når det gjelder aktiv regulering og samspilling. Som betyr at foreldre snakket like mye med ungene om dataspill og spilt like mye med dem, uavhengig av alder. Foreldrene brukte også mer restriktiv og aktiv regulering på gutter og mer samspilling på jenter. Det er flere studier som har funnet at foreldrene bruker mer regulering på dataspill på gutter. Gutter spiller jo generelt mer enn jenter, så det kunne ha vært grunnen, men vi kontrollerte for tid i analysene, så det skulle ikke ha påvirket dette resultatet. Men gutter vil også i større grad enn jenter spille spill med en høyere aldersgrense. Så det er mulig foreldre tenker at spilling for gutter er mer risikofylt, og dermed går inn med mer regulering. Samspilling ble derimot mer brukt på jenter. Og det kan jo være fordi jenter i større grad enn gutter spiller spill der det er mulig å spille sammen med noen fysisk i rommet. Samspillingsregulering ble også brukt mer av fedre enn mødre. Og grunnen til det kan være fordi fedre i større grad allerede har etablert en glede for å spille dataspill, mens mødrene kanskje ikke i like stor grad har spilt fra før. Vi fant derimot ingen forskjell i hvor mye mødre og fedre brukt restriktiv eller aktiv regulering. Og dette skiller seg litt fra andre studier, som viser at mødre bruker denne reguleringsstrategien mer på dataspilling. Så det kan virke som om foreldre i Norge bruker like mye av denne reguleringsstrategien på sine barn. Vi fant også at fedre med lav utdanning brukte aktiv regulering mer enn fedre med høy utdanning. Det vi vet er at fedre med lav utdanning spiller mer dataspill enn fedre med høy utdanning. Det kan jo være en sammenheng her. Kanskje de da har mer kunnskap om eller interesse for dataspill, og dermed føler seg mer komfortabel med å ta i bruk denne reguleringsstrategien.
Det er også flere ting enn regulering av dataspill som kan påvirke om et barn får problemer på grunn av spillingen. Og det er mange flere ting som kan være med å påvirke reguleringen. Så det er ikke sånn at om man sier at hvis du bare regulerer på akkurat denne måten, så vil ungen få sunne vaner med dataspill. Det som også for eksempel kan være med å påvirke, er forholdet mellom foreldrene og barnet. Et dårlig forhold er assosiert med flere problemer med dataspill til barn. Og kvaliteten på forholdet foreldrene har med ungen sin kan også påvirke hvor mye man regulerer, hvordan man regulerer, eller hvor mye ungen hører på reguleringen. Tilgang på utstyr kan også påvirke hvor mye tid ungen bruker på dataspill. For eksempel så har man sett at ungdom som har dataspillutstyr på soverommet bruker mer tid på å spille. Og dette kan igjen påvirke søvnen til ungen. Hvis ungen bruker mye tid på dataspill, kan det føre til dårlig søvn. Men hvis ungen søver dårlig fra før, kan det også føre til at de bruker mer tid på dataspill. Så søvn og tilgang på utstyr kan også være påvirket av foreldrenes regulering, eller det kan være med å påvirke foreldrenes regulering. Det er mange flere ting som kunne vært nevnt som er med å påvirke foreldrenes regulering av dataspill, og det er veldig mye vi fortsatt ikke vet om de her sammen ennå. Men jeg håper dere i hvert fall har fått med nok at dette samspillet er litt komplekst. Derfor så vil jeg gjerne gi dere et par punkter som dere kan ta med dere videre, i tilfelle det ble vanskelig å følge med på alt. Punkt 1. Selv om man bruker mye tid på å spille dataspill, så betyr det ikke nødvendigvis at man har dataspillavhengighet. Det kommer an på konteksten til den som spiller. Går det ut over andre ting i livet, og føler personen selv at det er problematisk. Tenk på motivasjonen til den som spiller. Punkt 2. Regulering av dataspill fungerer. Hvis man ikke regulerer, kan det føre til problemer til ungene, men det kan også være negativt dersom man overregulerer. Så her gjelder det å finne en passende balanse. Det man i hvert fall kan tenke på er at man slipper opp litt ettersom ungen blir eldre. Og hvor gammel ungen er vil avhenge av hvor moden det er fra alderen. Så det vil variere fra barn til barn. Men hvis foreldre for eksempel viser mer interesse for ungene som spilling, så vil de også kunne få mer kunnskap om det, og det vil kanskje bli enklere for dem å regulere spillingen. Takk for meg. Takk til Turi. Det er jo en presentasjon når vi ser det i sammenheng med alt det vi har fått presentert så langt i dag, så viser liksom viktigheten av å klare å ha det nyanserte bildet. Det som både jeg og Stian også sa under forrige presentasjon, det er det vi jobber veldig mye med. Klare oss på en måte både se at dataspill kan være noe som medfører en alvorlig avhengighet, og derav også en diagnose som vi fikk presentert nå, samtidig som det kan være potensiell toppidrett, og så har du selvfølgelig alt imellom, og de aller, aller fleste ligger jo et eller annet sted imellom at man har en diagnose, eller oppfyller kravene eller kriteriene til en diagnose, eller at de på en måte er avhengige, eller at de er elitespillere innenfor e-sport. Og det er jo sånn, som også ble beskrevet her, at det med tid brukt på en aktivitet, er jo en dårlig måte for å si om noe er et problem, samtidig som det er sånn at det å bruke tid på noe, samtidig kan være et problem. Så det er også sånn der, skal vi si for noe, behovet for å nyansere, og da kunne du se, ja, hva er det egentlig tiden brukes til? Når på døgnet er det man spiller? Hva slags type spill er det man spiller? Spiller man alene? Spiller man sammen med andre? Så det er en rekke spørsmål som det er viktig å kunne stille seg når man skal nærme seg eller prøve å ha en dialog med en pasient, en elev,
eller om det er sitt eget barn, eller også barnebarn, kan det selvfølgelig være aktuelt å snakke med tematikken om. På Parenthood har jeg hatt ansvar for spillproblematikk og spillavhengighet, problemskapende dataspilladferd. Så har det handlet om å skape dialog og forståelse rundt tematikken, se på det helhetlig og nyansert, møte foreldre som har spørsmål og bekymringer, og synliggjøre en del sider ved spill som foreldre ikke er kjente med. Kanskje også dempe noen bekymringer ved å snakke om spilladferd generelt. Det som da var fint med Parenthood var at vi fikk jo presentasjoner av disse forskjellige temaene, og så vite hvordan de unge tenker og hvilket samfunn de vokser opp i. Noe som gjør det lettere for meg som tenåringsmor å forstå hvor de unge kommer fra og hvilke behov de har i dagliglivet. Da har vi kommet til det siste punktet på programmet. Da skal vi få min kollega Magnus Eide opp her etter hvert. Magnus jobber da som spesialrådgiver ved Korus Øst og har gjort det siden 2017. Men han har jobbet med spilleproblematikk, både penge- og dataspill, siden 2006. Og den perioden på ca. 10 år har han jobbet han med klinisk virksomhet, både på hjelpelinjen for spilleavhengige, gruppebehandling og som prosjektleder for fjernbasert behandling for spilleavhengige, som er et nett- og telefonbasert hjelpetilbud. Magnus, han skal i dag snakke om gaming i et familieperspektiv. Så velkommen, Magnus. Hei, Sann, og takk skal du ha, Øystein. Yes, da er det min bolk, siste bolken for dagen. Har en litt annen bakgrunn enn de med forskerperspektiv her hos oss, som har presentert disse gode presentasjonene vi allerede har fått i dag. Så vi utfyller jo hverandre med ulike oppdrag også, som vi tar i spillsammenheng. Nå skal jeg repetere kanskje noen stikkord som allerede er sagt i dag, men prøve så godt jeg kan i hvert fall å vinkle det litt over på hvordan vi kan gjøre det her i praksis, ikke sant? Når det handler om å nå ut. Og hvordan å nå ut, og hvilke arenaer er det vi kan vurdere som hensiktsmessig når det gjelder å jobbe forebyggende med tematikken. For det forebyggende er selvfølgelig et viktig begrep her, sammenlignet med avhengighet, som jeg også har hørt Turi snakke mye om i forrige bolk, så er dette med forebygging mer sentralt, tenker jeg, når vi snakker om gaming, og det skal jeg forklare litt grundigere. Nå virker ikke den. Der kommer den. Bare nevne at en del av det jeg snakker om nå i dag også er å finne i den siste artikkelen som jeg var med på å skrive sammen med min gode kollega Stian. Vi har skrevet denne her artikkelen «Gaming og skjermbruk i et familieperspektiv», som dere finner på forebygging.no hvis dere vil lese mer. Øystein sa mye om hvor jeg kommer fra, klinisk erfaring og min bakgrunn, og jeg skal bare illustrere det med hvor dynamisk det feltet her er, for det er vel, ja, det er vel mildt sagt å si at det er dynamisk. Her er det store endringer på relativt kort tid, og ja, jeg må si det er veldig forståelig at en del foreldre eller lærere eller hva det skulle være også har, skal vi si, vansker med å følge med på ulike utfordringer, problemstillinger eller hva det skulle være knyttet til dette her. Spillavhengighet, når vi snakker om det i Norge tradisjonelt sett, så snakker vi om pengespillproblemer. Det er der vi har diagnosen F63.0, det er der liksom problemene er forankret, hvis vi ser på diagnosen. Det er først nå i senere tid vi har en diagnose på dataspill, altså dette med gaming disorder som har kommet og er bestemt at også nå er en diagnose, kommer i neste utgave da av ICD, det internasjonale diagnosesystemet, ICD-11, men
Altså, selv om diagnosen dataspillavhengig er ny, så er vi godt kjent med at dataspillproblemer har eksistert i lang tid. Det er vi godt kjent med fra altså, da vi jobbet klinisk. Allerede 2005-2006 kom jo henvendelser på ja, store MMORPG-spill som var i vinden på den tiden, nemlig World of Warcraft. Disse titlene her som var veldig populære. Jeg kommer litt tilbake til det, men også utviklingen videre. Vi har liksom nye områder som kanskje er litt sånn ulne og utydelige, som er mer sånn hybrider, eller gråsonespill om du vil, mellom pengespill og dataspill. Det er ikke så lett for omgivelsene å definere hva som er hva. Ting kan se ut som dataspill, mens det i realiteten er et rent pengespill du driver med. Altså. Da snakker vi om skin betting for eksempel, som har vært en delvis het potet tidligere. Vi har loot, vi har player packs, vi har det økonomiske aspektet som jeg også skal komme innom. Og så har vi en ny bolk som vi i stor grad har blitt godt kjent med, også når det gjelder henvendelser, som vi godt kan bare legge under paraplyen skjermliv. Handler jo ikke i utgangspunktet om vårt oppdrag, ikke sant? Spillavhengighet, problemskapende dataspilladferd. Vi kan ikke knytte det til det, men dette handler mer om telefon, sosiale medier, utfordringer knyttet til det på ulike måter, som jeg også skal rekke innom så vidt i dag. Så, kort oppsummert, vi kan godt snakke om nye tider og nye bekymringer. Så kan vi også nå av erfaring snakke om at økt forståelse og kunnskap demper frykten i tillegg til å styrke dialogen og kommunikasjonen. Og det er et mål vi også jobber etter når det gjelder å styrke kunnskapen altså på feltet når det kommer til dataspillproblematikk, så er vi nødt til å heve dette her, løfte dette her, finne arenaer for hvor foreldre også kan møte hverandre for erfaringsutveksling og dette. Parenthood, som det var reklame for, er jo ett eksempel, men altså skolene, foreldremøter, det er mange muligheter å tenke på her for å mobilisere og få løfte tematikken. Og få, som sagt, bare skape en arena for hvordan foreldre også kan hjelpe hverandre, støtte hverandre. For det er ikke sånn nødvendigvis at det er noe fasitsvar her på hva som er løsningen, eller hva som funker, eller hva som er riktig antall timer å bruke, ikke sant? For dette vil variere fra spiller til spiller, og fra husstand til husstand. Det er veldig individuelt, alt fra modenhet og aldersgrenser, til hva det går utover, ikke sant? Ut fra tidsbruken, hvor mye tid du bruker på spill. Så dette her er ikke noen sånn universell løsning vi kommer og serverer når vi er ute på oppdrag, men vi løfter sentrale tema som vi prøver å i hvert fall stimulere til refleksjon rundt. Men vi kan vel si, eller jeg kan vel si, at min opplevelse er nå i hvert fall at det er større aksept for gaming enn bare for 5 år siden, 10 år siden. Altså at det er en bredere forståelse og en større anerkjennelse for gaming nå som kulturfenomen, skal vi si det sånn. Vi har flere eksempler på liksom, foreldre da, som har fortalt at ja, jeg hører sønnen min spille dataspill, og ja, han spiller kanskje litt mye, og han sitter og banner og skriker på rommet, men jeg vet hvertfall at han gamer. Jeg vet hvertfall hva han driver med. Datteren min derimot, hun sitter bare og scroller på telefonen sin på sosiale medier, og når liksom ikke fram, det er ikke rom for noen dialog, eller, ja, sånn at sosiale medier, jeg aner en liten sånn dreining i bekymringer fra gaming og over på sosiale medier. Som også må bakes inn i helheten her, med tanke på vårt oppdrag, fordi hvis vi bare skal snakke om spill når vi er på foreldremøter, eller den type oppdrag, så vil vi jo ekskludere jenteforeldrene. For her er det jo store kjønnsforskjeller, ikke sant? Satt på spissen, gutta spiller mest, jentene er mer på sosiale medier enn gutta, ikke sant? Og så er det jo overførbare greier og paralleller som vi fint kan trekke inn her, som også går på ting som jeg nevnt før i dag, spesielt kanskje aldersgrenser, nattesøvn og tilgjengelighet.
Så telefon, nettbrett, utifra at sosiale medier er en ny konfliktarena, så kan vi på en litt flåsete, men litt alvorlig måte også si at telefon og nettbrett er kanskje den nye fargeteven. Fargeteven, vi må ha med oss noen historiske paralleller, ikke sant? Den var farlig for 60 år siden. Dette her dreier seg gradvis, som Turi også var inne om. Hun illustrerte dette med fra radio til TV og så videre. Så hva handler bekymringer og henvendelsene om? Jo, tidsbruk og avhengighet. Det er liksom en åpenbar bit eller del av bekymringer og henvendelser. Kanskje har man basert sin kunnskap og forståelse på hva man har lest i avisene, for eksempel. Og vi har sett en del, skal vi si, uheldige avisoverskrifter opp gjennom tidene, som for eksempel bare sier at spill er den nye narkotikaen, spill er like farlig som narkotika, foreldrepar, saksøker, spillprodusent, sammenligner Fortnite med kokain, og så videre og så videre. En rekke sånne her skremselsgreier, hvor også kan du si, det fyrer opp under, da, eller det gir en bekreftelse på kanskje den skepsisen man har til, foreldre har til dataspill i utgangspunktet, og skaper i hvert fall ikke noe bedre dialog, eller kommunikasjon, eller rammer eller regler, hvis det er det vi skal kalle det. Så vi har hatt, vil si en viktig del av jobben har vært også å nyansere, og løfte positive sider også rundt gaming i denne sammenhengen. Men tidsbruk, selvfølgelig, dette må jo gå på bekostning av noe annet. Hvis vi bruker all mulig ledig tid på gaming, så vil det gå på bekostning av andre ting. Og det er klart, dette her, vi som har jobbet med dette klinisk også, vi er jo godt kjent med den virkelig mørke siden av en overdreven adferd, ikke sant? At dette er for noen veldig få mennesker, sammenlignet med hvor mange som spiller, men for noen veldig få, så er dette absolutt en avhengighet som man trenger profesjonell hjelp til å komme seg ut av. Innhold, anbefalte aldersgrenser, sterke inntrykk, det skal ikke bruke så mye mer tid på det nå enn å si at ja, noen dataspill, eller Playstation-spill, eller hva du kaller det, har anbefalt 18 års aldersgrense, og det er det en grunn til. Og det er uten å løfte noen moralsk pekefinger og si at barna nødvendigvis blir voldelige av å spille 18-årsspill, men det er en grunn til at det er 18-års grense. Og det er ikke bare på det grafiske og innholdet, og at det er sex og vold og blod og alt dette her. En må jo også trekke inn litt andre perspektiv som går på kanskje online-delen, hvis spillet har en online-del, og barna er 9 år gamle, som Medietilsynets undersøkelse også viser, ikke sant? At 41% av 9-åringer spiller 18-årsspill. Ok, hvem er det de spiller sammen med da, hvis de spiller online? Jo, da spiller de trolig med en del folk som er på alderen med foreldre av deres. For det vet vi også at snittalderen på en gamer i dag er over 40 år, så at det er en del sånne perspektiv å ta med seg inn i denne aldersgrensedebatten. Vold, aggresjon, ja, vi var innom det. Skal ikke bruke så mye tid på det nå heller, men det er et tema, ikke sant? Blir man voldelig av spill? Ja, noen spill er veldig voldelige, og men igjen, og dette leser vi om, enten det er Squid Game eller hva det skulle være. Det har vært mye fokus på det også i senere tid, hvor barn leker voldelig lek i skolegården. For 5-3 år siden så var det kanskje Fortnite. Nå har det vært Squid Game det har vært skrevet om. Dette er underholdningstilbud laget for ikke små barn, for å si det sånn. Så her glipper det et annet sted, tenker jeg. Eller i hvert fall i tillegg, når så mange barn har tilgang på voksent innhold. Adferd, mobbing, grooming, dessverre et tema, og det går på tvers av både sosiale medier og spill. Ekskludering, og dette her er jo et tema i seg selv, når man spiller, ja, det kan være konkurransespill, man får ikke innpass på laget og så videre, men det er også mobbing og en ny arena for å være slem mot hverandre på. Bildedeling og sånn er jo et eget kapittel, og der må vi jo løfte ressurser som delbart.no av Kripos, som jobber mer spesifikt ut mot den type problematikk som er veldig viktig å snakke om også i foreldresammenheng. Grooming, uønsket kontakt,
nitrist, men realiteten. At voksne mennesker bruker spill som en arena også, eller sosiale medier, men altså bruker spill som en arena, enten det Minecraft eller Fortnite, vi har lest om begge deler, for å skape en relasjon til barn. Ut i seg for å være noe man ikke er, og ha som mål å møte barna på sikt. Vi leser overskrifter på det innimellom, dessverre. Økonomi nevnte så vidt innledningsvis, og ja, det er som gammel gamer selv, må jeg jo si at det er et litt sånn trist tema, at dette her har blitt en så stor business. For det her er en vanvittig pengemaskin som skal generere mest mulig kroner i sekken, og det er de veldig flinke på, fordi spill i seg selv er så vanedannende som det er, i tillegg til at det nå også er ja, skal vi si, tilrettelagt for at du og jeg skal bruke mest mulig penger på utvidelsespakker, skins eller utstyr eller playerpacks i spill, og så videre. Og når jeg sier at spill er vanedannende, så mener jeg det 100%. Og det er en del av businessen. De skal gjøre oss hekta. De skal være så vanedannende som mulig for at vi skal spille mest mulig, bli værende i spillet, komme tilbake til spillet. Så der er spillindustrien veldig dyktig også på å trykke på de rette knappene for å få spillere til å bli værende. Dessverre må jeg si, fordi dette er det jo foreldre stort sett som må regulere og sette grenser for, og vi vet at konfliktnivået er ganske høyt i en del hjem i denne sammenhengen. Men vi vet at det er nyttig å løfte dette her og bare gi foreldre også en mulighet til å dele på erfaringer. Drøfte rammer og husregler. Som sagt, det er ikke noen fasitsvar, men hva funker? Hva kan funke? Hva funker ikke? Anbefalte aldersgrenser. Adferd, dette med mobbing som jeg har snakket om. Tilgang, skal man ha tilgang på mobil og nettbrett 24/7? Nei, kanskje skal man ikke det. I noen tilfeller åpenbart ikke, hvis dette går utover søvn hver eneste natt. Nei, da anbefaler jeg at man tar den diskusjonen. Nattesøvn, da snakker vi om folkehelse, og dette har vi jo hørt om tidligere i dag, er et viktig tema, både når det gjelder spill og sosiale medier. Og dette her har vi jo egentlig vært ute og snakket om i veldig mange år. Jeg har blitt sitert på dette tidligere. Ikke alt er en uting. Og det er jo et litt artig sitat som jeg bare tar meg videre. Hvis jeg leser litt nærmere her, så står det «Spilling kan bli overdrivet som alt annet». Så det er jo også litt av noe vi har jobbet med, å løfte dette her litt sånn mer helhetlig, og så litt opp på, skal vi si, en litt mer sånn generelt nivå. At i en del tilfeller kanskje vi ikke skal snakke om spill som noe så skummelt og mystisk som det vi kanskje har framstilt som. Og det er en del, skal vi si, misforståelser, misbruk av begrepet spilleavhengighet. Det er min påstand, basert på mine erfaringer. Fordi man, ja, det kan være følelsesstyrt, at man ikke anerkjenner gaming som noe positivt selv, ikke sant? Man ser på det som et onde, kanskje utgangspunktet, og blir rasende når man ser at poden bruker så og så mye tid på det, eller ikke er tilgjengelig, eller ikke responderer, eller ikke kommer til middag, eller et eller annet. Og så er man kanskje blind for å se forskjell på hva det er å være hektet, eller avhengig da. Avhengighet er en svært alvorlig lidelse, det må vi minne om. Det er ikke et begrep vi bare skal slenge ut om en beskrivelse. For når er det avhengighetsbegrepet egentlig brukes? Det er litt artig om vi ser på hvor selektive vi er der. For sånn jeg tolker det, så er avhengighet noe positivt i omtaler om bøker eller tv-serier. Og på mange måter altså, har spill veldig mye til felles med bøker og tv-serier. Det som står her, jeg bare gjorde et kjapt Google-søk, og ja, denne boka er veldig bra, den er avhengighetsskapende. Perfekt for sommeren, står det her om en bok. Skal jeg oppsummere, så er dette en av årets bøker, presist skrevet, utmerket historie og avhengighetsskapende. Ikke sant? Det er noe bra, det er markedsføring. Hvordan klinger det hvis vi snakker om spill? Klinger det like bra hvis jeg sier fabrikerte setninger som jeg har laget selv? Skyrim er et usedvanlig bra og svært avhengighetsskapende spill. Historien er ekstremt fengslende og skrevet med en forbløffende presisjon. Far Cry 6 er slående vakkert spill, har en unik og spennende historie. Spillet er veldig avhengighetsskapende. Perfekt nå for vinteren. Jeg har akkurat avsluttet Mass Effect-trilogien,
Og jeg vil si det årets spill. Forbløffende, intelligent og svært avhengighetsskapende. Opp til deg å avgjøre om det klinger like bra. Men sånn det har blitt framstilt, og sånn vi går rundt med en forståelse av begrepet avhengighet, for hvor henter vi den forståelsen fra? Vi kan ikke forvente at vi, folk flest, eller foreldre flest, sitter og leser forskningsrapport eller studerer forskning på hva spillavhengighet er. Det er lettere å forholde seg til avisoverskrifter, for eksempel. Men ja, satt på spissen, da kan vi også kalle mye annet for narkotika. VHS ble det jo advart mot i 1980. Høyre politiker var det vel, som sammenlignet det med hasj, når VHS-spilleren ble lansert. Og ja, det er mange eksempler på liksom avhengighet, ikke sant? Og litt flåsete sagt, sitter jo veldig mange i salen ofte og strikker når det vi er ute og foreleser. Hva er det for noe? Er det strikkeavhengighet? Og det er ikke meningen å være spydig eller nedlatende mot noen som strikker eller har det som hobby. Dette er, det er sagt med glimt i øyet, kan vi godt si. Fordi jeg har også snakket med flere strikkere som hevder at det gir en god ro i kroppen. Det er noe deilig og avslappende å drive med. Ok, skal vi ikke ha den samme forståelsen av andre ting vi driver med for å regulere oss selv? Andre ting som gir en god ro og følelse i kroppen, uten å kalle det en avhengighet. Så står det her også i en TV2-sak at det var en kvinne som har strikket, men som kjørte bil. En annen bilist reagerte på den vinglete kjøringen og varslet politiet som nøstet opp i mysteriet. Så det er åpenbart at man også kan få konsekvenser for strikking. Men før jeg runder av, nå skal jeg runde av. Hva er egentlig problemet? Kjempeviktig å snakke om, fordi det er så mange eksempler på at det er henvendelser på avhengighet og dataspillavhengighet, og det handler ikke om det i det hele tatt. Det har vi mange eksempler på. Jeg har erfart det selv. Vi har eksempler fra andre kliniske miljøer i Norge og utlandet. Det vi må snakke om, min sterkeste oppfordring, er å, lenge før vi begynner å snakke om avhengighet og spillavhengighet, er å snakke om livsmestring og livskvalitet. Hvordan har du det? Hvordan står det egentlig til? Ensomhet, mobbing, venner, følelser, andre mestringsarenaer, interesser, hobbyer, ikke minst hjemmesituasjon, dialog med foreldre, grenser, husregler, og hvordan har spillet, altså hvordan funksjon har spillet for den enkelte. Det er ting vi må få tak i lenge før vi slenger ut avhengighetsbegrepet. Takk for meg. Tusen takk, Magnus. Du sier jo noe om regler hjemme. Men skal disse reglene her bare gjelde for barna, eller er det for alle i husstanden? Ja, det er et kjempespørsmål som jeg ikke rakk heller å komme inn på her, men det er fint du spør, fordi når vi er ute og møter foreldre, jobber mye foreldre, så er det viktig å være tydelig på at dette her er familiedynamikken, eller familieskjermbruken bør ses i et familieperspektiv. Og vi har også flere eksempler hvor foreldre har rekt opp hånda og fortalt at dette her er i like stor grad et foreldreproblem som et barneproblem når det kommer til skjermbruken. Så det er klart, vi kan ikke bare se på barna og bekymringer over deres tidsbruk. Vi må se på hele familien. Ja, så det som vi da kaller for modellæring er noe man skal ha med seg her da. Og så er det jo sånn at en del terapeuter har jo sagt at dette her handler jo veldig så mye som en altså det er et familieterapi eller et samspillsutfordring, vel så mye som et individproblem da. Mm. Ja, absolutt. Det er mange eksempler på det, at de vil vektlegge de sosiale sårbarhetene i stedet for et spilleproblem. Ja. Ja. Yes, men takk for din prestasjon. Takk. Da skal vi gå over i en liten sånn avslutningsfase her. Jeg skal avslutningsvis si noe om hva vi på Korus Øst kan tilby når det kommer til altså spill og problemspilling, både penge- og dataspill. Som sagt, dette her er jo et nasjonalt ansvar vi har fått av vår oppdragsgiver. Så det er jo sånn at vi ønsker jo på en måte å være en bidragsyter og bistå så mange som mulig rundt om i hele landet. Noe av det jeg presenterer her nå er selvfølgelig ting som er liksom lett tilgjengelig og som alle kan få tak i. Vi har en podcast som kommer ut, eller kommer nye episoder
sånn cirka hver tredje uke. Her ser det jo et utvalg, eller ikke bare et utvalg, dette her de 12 episoderne vi har laget så langt, men her kommer det stadig vekk nye episoder og nye temaer. Og hvis det noen som har hørt på podcasten, og som tenker at her mangler jeg tema, her det noe jeg har lyst til at Korus Øst skal enten diskutere selv, eller kanskje ved å få inn noen relevante gjester, så gi oss gjerne en tilbakemelding på det. Det setter vi veldig stor pris på, hvis vi får det. Det neste er jo at vi har en liten, kaller det en liten nettbutikk, hvor det mulig å bestille trykksaker som vi har produsert. Her er det selvfølgelig både ting som gjelder spill, men også andre deler, andre fagområder som Korus Øst jobber med. For det er jo sånn at de fleste av de som jobber hos oss, jobber jo med rus, psykisk helse, og hvor spill da er en del av totalen som vi tilbyr. Her har jeg bare tatt et lite utklipp av hva nettbutikken inneholder, men det er jo spillrelaterte ting, det meste av dette her. Disse to maleriene som dere ser, dette er jo to brettspill som jeg absolutt vil anbefale å se på og vurdere om man kanskje skal bestille. Og det er også her under publikasjoner på rus-ost.no at du i løpet av morgendagen kan bestille rapporten som Niri presenterte før i dag, eller da laste ned rapporten i en digitalt format. Hvis det sånn at du i dag tenker at du, jeg har lyst til å lære meg mer om spill, både liksom de positive sidene, men selvfølgelig også negative sider, og tiltakskompetanse når det kommer til både penger og dataspill, så er det sånn at vi på Korus Øst har et samarbeid med Høgskolen i Innlandet om å tilby et studie. Det kan også tas som et kurs hvis man velger å ikke ta eksamen, men veldig mange av de som søker her tar dette her som et studie. Og da er det da 15 studiepoeng som kan blant annet søkes brukt inn i en mastergrad. Det begynner å bli ganske mange som har søkt, men vi har satt en utvidet søknadsfrist til 10. desember. Vi har fortsatt noen plasser igjen, så hvis du nå etter i dag tenker at dette har jeg lyst til å lære mer om, så er det fullt mulig å gå inn her og søke om opptak innen 10. desember. Så da ser du adressa inn.no/spilleproblematikk, så kommer du rett til en side med informasjon og muligheten for å søke. Men det som selvfølgelig er kanskje det viktigste vi har å tilby, det er jo de menneskene du har møtt i dag. Her er det selvfølgelig ganske sammensatt og bred kompetanse innenfor tematikken spill, både penger og dataspill. Men det er også sånn at vi har jo et stort nettverk, både egentlig i Norge og også i utlandet. Sånn at hvis det noe du lurer på innenfor tematikken, så kan det godt hende at vi ikke har mulighet, eller ikke kan, eller ikke vet, svaret selv. Men da er det stor sannsynlighet for at vi kjenner noen som kanskje er den rette personen for å svare. Eller som kanskje kan være den rette personen hvis du ønsker å ha bistand, undervisning, eller på annen måte ønsker å søke kontakt med en fagperson. Så ta gjerne kontakt, og så vil vi enten kunne bistå selv, eller kunne gi deg noen anbefalinger på hvem du bør ta kontakt med. Da har vi kommet helt til slutten av programmet. Det sånn at vi ønsker selvfølgelig gjerne å ha en tilbakemelding på hvordan du har opplevd denne dagen. Så i løpet av noen dager så vil du motta en e-post med en lenke til en questback. Så vi håper at du setter deg litt tid og svarer på de spørsmålene vi lurer på. Eventuelt da selvfølgelig skriver noen kommentarer der det mulig å gi utfyllende kommentarer, sånn at vi kan evaluere hvordan dette har fungert i forhold til fremtidige seminarer innenfor tematikken. Da gjenstår det bare for meg å si
Takk for at du så på. Jeg håper du har hatt en fin og lærerik dag, og på gjensyn.